Hei og velkommen til Line snakker med noen. Denne episoden her, den sponset av Norsk Skuespillesenter. Tro det eller ei, jeg har fått en samarbeidspartner, det synes jeg veldig stas. Vi skal da samarbeide med noen utvalgte podcaster fremover, som kanskje da spesielt rettet mot skuespillere, hvor vi muligens snider enda litt mer enn jeg pleier å gjøre rundt skuespillerteknikk. Da. For dere som ikke vet dette, så altså Norsk Skuespillesenter til for deg som profesjonell skuespiller, for at du skal ha muligheten til å fordype ditt kunstnerskap og utvide din kunnskap. Skuespillsenteret tilbyr kurs og kompetansehevende tiltak innenfor alle fagområder der landets skuespillere har sitt virke. Videreutdanning styrker mulighetene for at du kan ha et langt liv som skuespiller. Din utvikling fortsetter hos oss, er jo da slagordet der. Jeg har jo selv både vært på kurs og holdt kurs for skuespillesenteret, som jeg har hatt stor glede av. Hvis dere ønsker mer informasjon, så finnes det en nettside som heter skuespillesenter.no. Og de ønsker vel akkurat nå at dere legger merke til noen kurs her. Det en som heter Physical and Devised Theater. Litt rusten i engelsk her. Med den verdenskjente skuespilleren og regissøren David Glass i Oslo i april. Så det noe som heter Screen Acting, som i Kautokeino i april. En introduksjon til spill for kamera med den britiske regissøren Yvonne McDewitt. Så det et webseminar, Hva ser casteren etter i en self-tape? Med caster Yngvild Kolseth Haga, som i april. Og dette vel noe vi alle skuespillere synes veldig vanskelig, skulle jeg tro. I denne episoden så har vi da valgt å snakke med Jan Gunnar Røise. En skuespiller som jeg har nylig hatt gleden av å jobbe med i denne tv-serien som jeg ikke tør si navnet på, for jeg pep den jo ut i samtalen med Halvor Holmen, for jeg tenkte, shit, jeg kan vel sikkert ikke si hva den heter enda, det vel hemmelig. Jan Gunnar fast ansatt på Nationaltheatret. Jeg tipper at dere har sett han jeg nevner i fleng, torsdag kveld fra Nydalen, Hawaii Oslo, gymnasielærer Pedersen, lunch, 37,5, Knerten-filmene har han vært med, En ganske snill mann, En helt vanlig dag på jobben, The Thing, Lilyhammer, Kraftidioten, Som du ser meg, jeg vil ikke si sist, men det siste jeg så med han, det var Barn, hvor han vant både Kanonprisen og Amanda-prisen for beste mannlig hovedrolle. Han har vært nominert til Komiprisen hele 3 ganger. Han jo da en ekstremt hardt arbeidende og usett vanlig sympatisk kollega. Vi satt i gang en prat som ble en lang økt. Jeg ville gjerne komme inn om alle de tingene jeg ønsket å snakke med han om. Og det var en veldig fin prat, synes jeg. Vi kom i bånd på mye fine ting. Hvis dere ønsker å se på oss, så vi da som vanlig å se på YouTube. Ok, lang intro her, beklager det. Ok, dette altså min samtale med Jan Gunnar Røise. Jan Gunnar Røise, velkommen til meg. Takk. Nå skal vi helle opp i litt bris. Ja. Det må da være lov. Sånn. Fordi vi var jo sammen på et set. Ja. Nylig. Mm-hmm. Og da drev du og filmet med Super 8-kamera. Ja. Kan du fortelle om den hobbyen? Nei, det begynte bare i sommer, så var jeg med på et uteteater. Mhm. Som var en sånn fin hage, og så den ut i mitt hode som en sånn 70-talls film på en måte. Så hadde jeg lyst til å filme det som jeg hadde for mitt indre øye da. Så kjøpte jeg et sånn Super 8-kamera på Finn til 500 kroner. Og så filmet jeg kolleger og hage, og så ble det en sånn 70-tallsaktig film. Ja. Så nå har jeg fortsatt med det, og filmet litt sånn bakom på produksjonen og sånt.
gøy. Ja. Men det, altså, jeg merker jo selv at jeg begynner å bli, så etter hvert som man har vært skuespiller en stund, så begynner man å bli mer og mer interessert i det som finnes bak der, liksom. Ja. Er det en greie? Ja, ja, det syns, jeg syns det kjempegøy å høre på hva kamerafolka snakker om, og jeg syns det kjempegøy å finne fine bilder med riktig lys og... Ja. Ja, det en liksom litt annen dimensjon, ikke bare stå og levere replikker, men ja. Man jo en del av noe større, så det ja. Synes jeg kjempegøy. Ja, for jeg hadde jo Hans Christian Rosenlund var jo her, og det, jeg synes også det sånn superinteressant, for jeg føler ikke at man får snakket så mye med fotografen når man på set, fordi de jo så opptatt her, de jobber jo, vi driver jo surer rundt og, og er av og på og, og sånn, men de er, det er liksom hele tiden så leter de etter. Og så ble, var jeg så glad for at han kom, for da fikk jeg liksom muligheten til å virkelig liksom, hva er det du, når du sier at du ikke har bilde, for eksempel, altså, hvor jeg alltid blir forvirret, for men du står jo der og du peker jo denne veien, du har vel et bilde? ja, men for min del så tror jeg det kanskje handler litt om at jeg er litt så nervøs også, og så er jo fotografen så nærme som vi er nå, og så fotografen ser jo alt, veldig tydelig, så... Og så, å takk, det var takk til tagning, så er jeg på fotografen med en gang for å liksom lese hva det, hva tenker du? Ja. Så jeg liksom prøver å liksom intuitivt eller instinktivt å bli kjent med fotografen liksom, for jeg, ja, nettopp. Bare for liksom, ja, slappe av på sett. Altså, du, jeg tør ikke det. Nei. Jeg tenker, oi, han orker vel ikke. Og så er jeg egentlig kanskje også litt redd. Redd for fotografen, fordi jeg føler at de står der og har litt allmakt. Riktig. Og har det gode blikket. Riktig. Og så veldig ofte så sier de jo ingenting. Nettopp. Men det lurer jeg på, kanskje er litt sånn misforstått respekt for skuespilleren, da. De må være i fred, og vi må ikke snakke med dem. Og, men jeg synes det er mye, flytter mye finere når man, alle kan snakke med hverandre og bare slappe av og, ja, litt trygge, vanlige, ja, det er vanlig dag. Ja. Ja. Ja, fordi, ja, kanskje jeg skal bli litt flinkere, for jeg tør innimellom så tør jeg liksom i hvert fall å be om utsnitt og sånn, er det så nærme, eller er vi der, eller er vi... Og innimellom så opplever jeg de lykkeligste øyeblikkene mine på sett, er når fotografen sier det var bra. Nettopp. Åh, jeg blir nettopp. Så glad. Jeg vet det. Jeg blir så glad. Nettopp. Det er helt riktig. Og det er så, jeg hadde jo en scene i den som vi holder på med nå, begge to, hvor det var, der er det jo to fotografer også, gjerne, og kanskje flere også, jeg vet ikke sånn, men derfor det er så mye be og så mye opplegg. Og da satt de liksom helt sånn tett inntil, og da satt vi og spilte en sånn veldig intim scene og holdt på, og så sa de liksom etterpå, så nikket de litt og sånn. Nettopp. Jeg blir jo så lykkelig av det. Ja, man gjør det. Man hører pusten til fotografen. Ja. Oh shit. Ja. Men har du noen yndlings, altså hvordan, har du noe, er du så, for du har jobbet veldig mye på TV og film og teater, og egentlig veldig mye punktum, på en måte, kan man jo si. Ja, tenker jeg. Har du noe, merker du, altså har du, er du så avansert at du skjønner liksom hvordan fotografen jobber, og så kult at det er han fotografen, fordi han jobber på den måten, og han er sånn og sånn flink. Har du liksom kommet så langt at du... Ja, på en måte så ja, det er noen som er, han er her i dag, ja, det er gøy, for da kan jeg, han er litt sånn, kaster seg utpå, hvis jeg kaster meg utpå og gjør noen greier, så kan han fange det, eller mens han eller hun er litt mer sånn statisk, og her må jeg liksom bare tilpasse meg det, hvis du skjønner. Ja. Jeg hadde det sånn med som heter, altså når jeg gjorde Limbo, Manuel, hva er det nå, jeg er dårlig på navn, Klaro, tror jeg. Anyway, dansk fotograf, helt rå. Han, altså vi fikk en sånn dynamikk hvor vi egentlig kommuniserte sånn på siden av regissøren. Fordi han skjønte at jeg hadde et ønske om å bare filme. Ja. Ikke snakke så mye. Nettopp. Kan vi ikke bare filme? Riktig. Let's shoot, liksom, var greia for meg. Deilig med sånne folk som skjønner det. Og han bare, let's shoot. Og så, fordi regissøren var litt mer glad i å prate enn nettopp. Det jeg var. Nettopp. Fordi jeg bare trenger ikke å prate. Kan vi ikke bare filme det, og så gjør vi det en gang til, og så gjør vi det en gang til. Og så vi to fikk en sånn dynamikk som jeg bare, du bare følte at vi er på lag her nå. Nettopp. Kan vi ikke bare gjøre det? Kan vi ikke bare? Må vi? Nettopp. Virkelig liksom. Ja. Ja, det er det beste. Eller, jeg synes det beste er jo når du flyter med alle, men særlig med fotografen, hvis fotografen bare sier, ta en banan. Ja.
Eller fotografen, hvis jeg ser på fotografen fordi jeg vil ha en tagning til. Nettopp. Og så skjønner han at hun vil ha en tagning til, ja. Og så sier han, for det har ofte vært, ofte kan det være hun også, men i dette sammenhengen var det han. Ja. Jeg trenger en til, fordi teknisk. Og da, de får jo alltid en til. Jeg får jo ikke nødvendigvis en til. Nei. Hvis regissøren er fornøyd. Ja. Jeg har jobbet med noen Vestergaard og sånn. Lars Vestergaard har vært en glede. Han leser skuespillere. Ja, han er helt oppi deg og, og det er nesten sånn. Du blir liksom, i starten ble jeg litt satt ut for han, som kunne liksom ta på oss og flytte litt på oss og sånn. Ja, det er bra. Men etter hvert så bare, du føler bare at han elsker oss liksom. Nettopp. Ja, det er superinteressant. Ja, man er i en organisme sammen med han og kamera liksom. Ja. Og så jeg hørte på en podcast i dag som heter Filmsamtalen, med en klipper som jeg ikke husker hva heter, for jeg har ikke helt, som har klippet liksom De uskyldige, Blind, Tre nøtter til Askepott, altså han er en av de råeste, og han shit, nå mistet jeg tråden. Jo, han fortalte at når de gjorde De uskyldige, så valgte de ikke mellomformatet. De valgte å filme store bilder, eller veldig tett. Ja. Og da ble jeg sånn, shit, det har jeg ikke, sånn har jeg ikke tenkt på. Så langt har ikke jeg pleid å gå at jeg skjønner. Og så sa han også at veldig ofte så er TV-konsept er de halvstore bildene. Ja. Og da begynte jeg at det har han søren meg rett i. Ja, det er sant, ja. Det er veldig sjelden de kjempetette på TV. Ja. Men det er det mye mer av på film. Riktig. Det er sant, ja. Og det å liksom tenke ut, jeg tenker De uskyldige er jo da, det er jo en scary, altså en uhyggelig stemning. Og hvis du da, hvis du mister oversikten, ja. Eller du har, det, jeg skjønner at det kan være ubehagelig å se på, som gir en annen stemning. Ja, det er sant. Å, sånt er så dritinteressant. Ja, det er det. Det er kjempegøy. Og, jeg synes det er veldig godt å vite hvor vi er i format også, når man er på opptak. Om det er, hvis det er en kjempesvær total, så føler jeg at man kan være ganske sånn, fri, ikke sant? Ganske stort uttrykk. Ja. Men hvis man er bare der, ja. så skal man jo bare tenke det, liksom. Mm. Mm. Ja, vi hadde jo en scene sammen hvor jeg kjefta på deg. Ja. Det var veldig gøy. Det var veldig gøy. Ja. For da dro jeg til den store bildet. I veldig? Det var nesten så mye at jeg tenkte, jeg er ikke sikkert de kan bruke det. Jo, det var ikke veldig gøy. Ja, hvis de velger det, så velger de jo det. Det der ekko av hun gærne dame. Ja, det var helt fantastisk. De må ha det. Bare tar helt av. Ja. Men det er jo veldig gøy å bare vite, åja, nå er de der borte, ja. Ok, her er det bare å gi dem noe annet. De kan ikke bruke det svære bildet hvis jeg gjør det så lite. Nei, ikke sant? Hvis de skal bruke det, så må det være noe annet de får nå, tenkte jeg da. Ja, enig. Men hvordan har du det på settet? Du er det, jeg har jo ikke så stor rolle som deg. Du har vært det ganske mye, har du det? Ja, det er veldig gøy. Det er jo Per Olav Sørensen-sak, som jeg har ikke jobbet med han før. Og det har vært en kjempehyggelig bekjennskap. For han er så rolig og veldig kul. Så gir han veldig stort spillerom, liksom. Og så jeg har liksom klinket til og tatt noen liksom valg på karakter, liksom. Mm. Så får vi se om hvor heldig det er. Men, men det er i hvert fall kjempegøy på sett. Og så... Så er han så kul, han sprer det sånn ro på sett, så det er nesten, alle virker som koser seg, og da blir det, da kommer det bra ting som regel. Hvis man er anspent, så kommer det jo ikke så bra. Nei, for jeg opplever også, jeg skjønner ikke helt hvordan han får det til, når du står midt i så mye jobb, så klarer han å... Altså jeg hadde en sånn liten runde på, kanskje jeg skal ta en tagning hvor jeg er mer sånn ironisk, og mer sånn snappy og sånn kjip på en sånn annen måte. Ja, det er gøy, prøv det, så gikk han sin vei, og så drev folk og holdt på med noe rigging da. Ja. Og så kommer han sånn sakte gående tilbake, nei, vet du hva, jeg tror ikke vi trenger det, for jeg tror du, der du ligger nå, så tror jeg det er fint, fordi den scenen som er før, da har du sånn, så han har liksom gått rundt og hatt den prosessen i huet han. Ja. Bare, nei, den kommer jeg ikke til å bruke likevel, så det er ikke noe vits at hun gjør det egentlig. Nei. Og så, ja, nei, det ligger fint der den ligger nå. Ja, ok, men topp, da gjør jeg det bare, da er vi på riktig spor her da. Ja. Han kommer til meg i lunsjen den dag, så sa han, den scenen som vi skal gjøre nå etter lunsj, den er egentlig bare med for at folk skal huske deg i denne episoden, så den handler ikke om noen ting. Hva synes vi skal gjøre med det? Hva jeg synes det? Nei, kan ikke vi skrive en scene da? Så gjorde vi det i lunsjen liksom. Ja.
Da skal du ha rimelig mye is i magen. Ja, fy søren. Men da bare, ja. Så ble det en liten scene, og så, ja, fint. Ja. Hvis man har den innstillingen, så da jo ingenting så veldig vanskelig. Nei, nei, ikke sant? Da, nei, det det. Det ja. Kanskje det det. For at vi hadde også sånn, hvor vi kom tidlig om morgenen, og så gikk vi gjennom teksten og sånn, og, ja. og så syntes vi kanskje ikke slutten helt liksom landet ja. Sånn ordentlig, og så... Og så bare begynte han å... Ja, men jeg tror kanskje jeg skriver til noe på... Og så improviserte vi bare litt. Ja, så, ja det kan vi kanskje bruke. Ja. Så skrev han... Og så ville jeg at jeg skal skrive noe, eller ville, jeg tror kanskje det lurt at du skriver noe, sånn at vi har en slags plan. Ja. Og så ble det plutselig, i stedet for... Det ble en helt annen slutt på en ganske lang scene, ja. Som fikk en sånn tre runder til på noe rart som skjedde, ja. Ja. Som vi bare, som man bare fant på. Ja. Og da det geniale, som jeg tenker, er da i klippen så kan han velge å gå ut... Der den opprinnelig var. Riktig. Eller så kan han velge en runde til. Eller Riktig. Så kan han velge hele. Nettopp. Det er jo, da har han jo masse muligheter. Ja. Og så var det også sånn at jeg leste jo manus første gang, så synes jeg ikke den, at karakteren, eller altså, vår historie landet helt på slutten der. Nei. Og da satt jeg på, var det vel i vinterhjula det, satt jeg og skrev, og så fant jeg på noen greier da, som jeg ja. Ikke kanskje skal røpe nå, for det kanskje folk skal, noe som jeg tenkte, å det hvis hun gjør sånn til slutt, ja. så sier det noe om ja. Deres forhold, og om at hun er ikke så grusom allikevel, kanskje, som hun, ja. Hun fremstår, ja. For hun fremstår jo. Og da fikk jeg svar med en gang i juleferien fra. Ja. Per Olav om, ja, kjempe, ja, vi har ikke helt landet, men du har helt rett, den er ikke helt landet, vi må finne på noe. Ja. Og så fikk jeg nytt manus, så han skrevet inn det som jeg, det, da blir man så lykkelig. Så fint da. Da ble det sånn som jeg ville. Nei, kanskje det er det, at man, det er ikke så nøye, eller at man har den innstillingen at liksom, ja, det er gøy, la oss se. Ja, for jeg spurte han hvordan verden klarer å være så rolig, liksom, sett på Gardermoen, og det er liksom Netflix, og det er liksom, insane. Kjempe liksom, ja, dyrt, og det mye viktige folk og det alt mulig. Mm. Så sa jeg, nei, men det ikke noe vits å være så veldig stresset. Jeg tenker bare, nå skal jeg løse den ene tingen. Og det har ikke noe med meg å gjøre, men alle må prøve å få til det. Ja. Og så gjør vi det, og så er det neste. Ja. Jeg skjønner ikke helt hvordan jeg klarer det, men... Ikke jeg heller. Nei. Men hvordan jobber du deg frem, for dette er jo, når jeg driver og underviser, så holder vi på med karakterutvikling og så der. Du spiller jo, du har spilt ekstremt mye forskjellig. Ja. Og det er det sånn hovedtema med, som jeg tenker er liksom, det som er insane med deg. Det er jo alle de, altså både... Du beveger deg i humor torsdag kveld fra Nydalen, har det vært, ikke sant? Humorlandskapet der, og du gjør jo masse svære klassiske teaterting i mange forskjellige performative kontrakter med mye greier, og du spiller jo i film og tv-serier, og det kan være liksom knerten, og det kan være barn, og det er liksom... Så dette blir et veldig stort spørsmål. Kanskje jeg skal prøve å være litt mer konkret. hvordan jobber du når du får en rolle da? Så som den, skal vi ta utgangspunkt i, hvilken rolle skal vi ta utgangspunkt i? Det er sikkert forskjellige, kanskje prosesser. Det er vel egentlig kanskje det jeg lurer på. Ja. Er det forskjellige prosesser? Ja. Jeg hadde ikke noe godt spørsmål. Klarer jeg å lande spørsmål? Jo, hvordan jobber du? Punktum. Godt spørsmål. Ja, ikke det helt. det spørsmålet har jeg på en måte forventet, og kokt veldig mye på de siste dagene etter at du ba meg komme hit, og grudd meg litt, fordi jeg vet ikke helt om jeg har noen bra svar, Nei. Eller om jeg klarer å formulere det, er vel egentlig det som jeg synes er vanskelig. Men det er jo vanskelig, men det er heller jo ikke noe hokus pokus. Ferdig med introen. Nå, nei, men altså, man får manus, og så må man prøve å skjønne hva slags historie det er, hva slags sjanger det er, og hvor dypt inn i materialet man skal gå, og hvem som er publikum, og ja. Nei, men så når den prosessen er unnagjort, så er det jo å lære seg teksten, da. Ja. Og så pleier jeg å prøve å lære meg teksten veldig godt. Og så, hvis det skal liksom ned i noe mørkt, så må jeg i hvert fall lære meg det skikkelig godt. Og så går jeg med den teksten, kanskje har den inni meg i ukesvis, liksom, mens jeg går i skauen eller på vei til teater eller sånn.
Og da liksom kommer det forskjellige resonanser fram i den teksten hver gang, og som jeg kan bruke når det virkelig gjelder da. Ellers så, hvis det er komedie, så da må man skru på noen andre parametre. Ja. Da må man liksom bare kaste seg ut i noe, ja, slippe. Eller begge deler handler om for meg litt sånn å spille piano da. Mm. Man gjør øvelser, skalaøvelser, og så hvis man gjør det lenge nok, spiller en melodi, så kan man liksom til slutt så løpe fingrene litt av seg selv. Så det er liksom noe jeg strekker meg til, at jeg prøver å liksom frigjøre meg fra meg selv, og at nå er det noe som ikke jeg har kontroll på, liksom. Ja. Nå er det nå våkner noen følelser, eller noe, ja. Eller nå er det noe timing som jeg ikke har planlagt, men som skjer noe intuitivt eller impulsivt, eller, ja. Ja. Det var et langt svar på en lang ja, spørsmål. Ja. Men altså, jeg får sånn blikket til studentene mine med en gang. Ja. For da ville jeg ikke helt ha skjønt hva du mente, hvis du skjønner. Nei. Hvordan gjør du det? hvordan kan du de skalene så godt at du klarer? For det er jo det som veldig ofte er... altså, jeg har jo vært på Westerdals, eller Høgskolen Kristiania, som det jo egentlig heter, i dag, og da Det jeg tror jeg jobber aller mest med studentene for å få dem til å prøve å forstå, er det å være bakpå, det å lytte selvfølgelig, ikke sant, og være til stede, det å ikke planlegge og vite hva som kommer, fordi i dag er en sånn lang harang på å prøve å forklare dem at det mest interessante for publikum å se på, eller for de som ser på en tv-serie, det er når det mennesket du ser foran deg ikke vet hva hun eller han skal gjøre, eller skal si. Mm-hmm. Den vurderingen, mm-hmm. det er nesten det eneste interessante. Riktig. Og hvis du ligger litt foran, så ja. Mister du, da er det ingenting som vi kan følge med på, eller synes Nei. Er interessant. Eller. Riktig. Så det å klare som skuespiller, selv om du vet akkurat hva du skal si, du vet akkurat hva motparten ja. Skal si, ja. Du vet hvem som kommer inn døra, ja. du har den koppen skal ned der, ja. Og sånn, så skal du allikevel klare å agere som om du ikke aner en dritt Riktig. Av noe som helst. Ja. Bare slippe alt. Ja. Ja. Og det er jo, det høres jo veldig lett ut. Ja. Og så er jo det noe av det vanskeligste. Ja, ikke sant? Fordi det du snakker om kanskje da, når du kan de skallene så godt, at du faktisk klarer bare ja. Ja. Oppleve ting. Ja, nettopp. Men de skjønner jo ikke hvordan man kommer seg dit. Nei. Nei, og det er jo veldig mange måter å komme seg dit. Mm. Og det er ikke alltid at det er... Altså, nei. Vi skal jo fortelle en historie til et publikum. Mm. Og så er det jo ikke noe fasit på hvordan historien blir fortalt. Nei. Og så er en måte å være supergodt forberedt, og en annen måte å ikke være forberedt i det hele tatt. Bare... Ja, faktisk. Jeg prøvde begge deler. Litt sånn, kanskje vidt jeg kan teksten, for da blir det så veldig, blir ikke dette veldig bra? Ja, nettopp, ja. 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 Nei, altså... Nei, man må jo på en måte være litt i kontakt med seg selv, og litt i kontakt med teksten, og litt i kontakt med den man er sammen med, da. Mm. Ja. Men har du... Lager du bevisst, altså når du da skal sette deg inn i den karakteren du spiller nå, da, uten at vi røper for mye, ja, kanskje, ja. Ikke sant? Men lager du deg hans historie, liksom? Nei, den der karakteren der er jeg veldig, tar jeg liksom, tester jeg ut, bare tar veldig lett på. Mm. Så bra, det er bare en svær Netflix-serie. Jeg er ikke sånn, ja. Ja, men det er kanskje noe med det Perola utstråler, da. Mm. Så bare, her klemmer jeg til og gjør noen greier, og så ja, og så ser jeg på en måte hvilken, hva gjør det? Ja. Det er det en annen måte å være i øyeblikket på, da. Ja. Ja, nå sier jeg den replikken, hallo, der var det. Ja. Ok, da ble det sånn, ja. Ja, vel, ja. Akkurat. Ja. Ja. Ja, men jeg har også den der veldig opp og ned på, altså, når jeg gjorde Ragnarok, så var jeg sånn, jeg har ikke så mye bakfabel her. Nei. Jeg skal snakke trøndersk, så jeg må jo lære meg det da. Ja.
Ok, så lærer jeg det. Jeg skal snakke på trøndersk, så har jeg fått noen til å lese inn for meg, så ja. Har jeg lært meg det. Ja. Jeg er gift med han, ja. Ja. Og det er frisør, ja. Har jeg gjort research på frisørfaget? Ja. Har ikke det? Nei. Nei, det er jo det er litt som pirking opp i håret der et par ganger. Jeg tenker, ja. det ser sikkert helt ok ut. Ja. Ja, og så var jeg litt sånn, jeg visste jo ikke før jeg kom på set, for rollen er så liten, ikke sant? Det handlet litt om det for meg. Ja, ja. Og jeg fikk jo ikke hverken hårsveis, som ble liksom whoop-di-hi, sånn, ja, det var gøy. Og ja, vi er der, ja, og sånne silkebluser og sånne sløyfer og sånn. Det er jo ikke dagen før jeg skal filme at jeg skjønner hvem jeg er. Nettopp. Og ja, jeg skal se sånn ut, ja. Ja. Og herregud, hun er litt der, ja. Ja, det er gøy, for da kan jeg liksom... Man bare prater. Ja. Så første dag på innspilling, så bare begynner jeg å bable da, ikke sant? Ja. Med alle gjestene og alle mulig rundt, for jeg bare skal komme inn i ting. Jeg tenker at hun er så skravlete. Ja. Hun er frisør, for søren, ja, sikkert det. På trøndersk, herregud, selvfølgelig skravler hun. Ja. Prater trønder med alle sammen. Jeg tenkte jeg... Så da blir jo på en måte bare dette til litt sånn rasket sammen, ja. På et eller annet vis. Men det er jo ikke det jeg lærer bort da. Jeg lærer jo bort sånn, du må sitte det inn. Men det gjorde jeg jo i starten. På alt. Men altså, når du har fått en sveis og fått et kostyme og fått en dialekt og fått noen relasjoner og fått et yrke, da behøver man jo egentlig ikke, man behøver ikke å spille den dialekten og den sveisen og det yrket. Nei. Så det er jo det. Ja, for man ser jo ut, og så prøver man egentlig bare da med sin egen personlighet og lage noe ut av det som gjør at jeg føler at det henger sammen. Ja. På en eller annen måte. Ja, ja. Men så er det andre roller som jeg opplever krever noe mye, mye mer av meg, liksom. Så, og hva gjør du da, når du skal inn i de tingene? Da lager jeg... hvis det er en rolle som er veldig langt unna min personlighet, som ikke er humor, Da går jeg rundt sånn som deg, sånn type, jeg setter meg ikke ned og skriver noe lenger, men jeg går rundt og tenker og tenker og tenker og tenker, og så lager jeg en slags bakfabel som gjør meg til den personen. Hvis jeg hadde bodd i, nå bare lager jeg noe skitt, bodd i Italia, fordi jeg vil at det skal være en litt sånn temperamentsfull karakter, det kan klisjé som faen, ikke sant, så kan jeg begynne, hun skal være sånn temperamentsfull, for hun kjefter så veldig fort og veldig, ja ok, kanskje hun er liksom fyrig fordi hun har bodd i Italia, så hvis jeg, la meg se, jeg har bodd i Italia i 10 år, det er sånn hva hvis da, jeg bruker liksom den what if opplegget, hvis jeg bodde i Italia i 10 år, så jeg flyttet tilbake hjem til Norge, og så har jeg det i meg, de greiene der, at jeg bare tenner veldig fort på ting, da kan jeg forsvare det med min logikk. Altså jeg lager, og så husker jeg også, jeg hadde en gang en sånn tv-serie hvor jeg skulle bli veldig, veldig lei meg over en gammel mann som døde, og så begynte jeg å dikte hva hvis faren min er død, og han døde så tidlig at jeg savner han veldig, og derfor når denne gamle mannen som er en sånn substituttfar, da betyr han veldig mye for meg, så jeg lager en historie som knytter meg emosjonelt til det jeg skal gjøre da. Ja, nettopp, ja. Så jeg lager sånn hva-hvis-historie som toucher innom mine sånne knapper som gjør meg følsom. Nettopp. På et eller annet vis. Hva gjør du? Ja, når jeg skal finne de der knappene, emosjonelle knappene, så jeg tror ikke jeg klarer helt den der å lage en historie om et annet liv. Jeg tror jeg må liksom finne det i meg selv på en måte. Og det da må jeg bruke mine egne ting da, som jeg ikke sier til noen andre enn meg selv. Nei, man må, nei, altså dette er alt for flaut å snakke, egentlig snakke om, for det er så dumt ofte, og så er det veldig personlig da. Ja, det handler jo egentlig om hvem man er, mye av dette vi driver med. Men altså finne, huske historier og huske folk man har opplevd ting med, og så våkner de tingene litt i livet i bringa, og så, nå kommer den der litt vonde følelsen der. Ja, men da skal jeg si replikken med den følelsen i bringa. Ja. Ja, noe sånt. Ja, for jeg opplever liksom at det er sånn, universet blander seg veldig. Altså, fordi jeg kan,
altså hvis det roller som jeg i ute sånn som jeg tenker jeg vet ikke hvordan jeg skal det her jeg skjønner det, jeg finner ikke ut av det her hvem faen hun jeg klarer ikke å se meg selv I den rollen I det hele tatt da må jeg virkelig begynne å liksom okay, hvordan, da må jeg gjøre research og sånt, ja. Da må jeg liksom finne ut det yrket og liksom finne ja. Ut av hvordan ser disse folka ut som jobber med dette ja. Hvordan skal jeg se ja. Ut altså ja. Da må jeg jobbe så hardt da ja. Og drive med hva hvis og lage ja. Ting og sånt ja. Men samtidig når jeg på set så det jo ikke da det som om det bare var sånn forarbeid som jeg ikke tenker så veldig mye på riktig, lenger riktig. Ja, men da har jeg liksom laget noe et utgangspunkt ja. Og så det jo nok ting som trigger meg til. Altså, som jeg gjorde en rolle, så hadde jeg ikke sett broren min på lenge, så jeg savnet broren min så fælt. Så valgte jeg å ha rekvisitt et bilde av broren min på skrivebordet mitt. Okay. Så tenkte jeg, kanskje det gir meg noe. Ja. I forarbeid til ja. En eller annen scene. Ja. Sånn skal. Så tittet jeg bort på broren min, og så, ja der, oi, han savner jeg. Ja. Shit, kanskje det, for nå trenger jeg den følelsen av noe savn eller noe. Ja. Altså, så whatever works, liksom. Ja. Men Ja, nei, ja, det det nesten som om det en sånn saus. Veldig saus. På en eller annen måte. Veldig. Ja. Og så, I hvert fall på teater, så merker jeg at jeg litt I tvil om hvor mye man egentlig behøver å blande inn av sin egen saus. Ja. Om man egentlig bare skal være en historieforteller, for det jo publikum egentlig som skal sitte der og tenke på broren sin, liksom. Ja. Jeg ikke sikker. Man behøver å gjøre det så mye men på film så det jo det der det jo liksom litt sånn at man skal leve seg inn I det på en annen måte men, ja. Men på teater så føler jeg at det litt sånn åpnere at man ikke behøver å gjennomleve at det mer sånn man deler det da ja. Det synes jeg litt fint men hvordan, altså jeg føler meg veldig rusten på teater egentlig Det, altså, jeg har gjort Hva har jeg gjort det siste? Altså, det jo spel jeg driver med da ja. Og det jo svært teater Ja, det det da må man jo, Og så merker jeg at jeg driver prøver å lære bort Altså, det jeg gjør når jeg jobber jo mest realisme mm-hmm. nesten, Jeg jobber nesten alltid bare med realisme egentlig. Ja Og når jeg skal studentene mine skal gjøre scener så gir jeg dem fysiske handlinger for å aksentuere vendepunkt på en måte. Jeg merker at det uten at jeg egentlig tenker over at det det jeg driver med så det jeg driver med. Ja. Og jeg klarer ikke nødvendigvis å se vendepunktene når jeg bare leser en tekst. Men med en gang de begynner å gå opp og stå ja. så ser jeg med en gang der må vi ha en ny handling der må du reise deg, for nå må du bort fra han fordi der sa han det, ja. Og da skjer det noe nytt her, altså, så finner jeg de som gjør at vendepunktene blir liksom litt sånn større ja. Og fordi de må jo forstørres ja. På teater og prøver å lære dem at hvis du liksom på teater, for at du skal slippe unna å spille så svært så må du sette deg i gi deg selv handlinger som gjør at du plutselig kan stoppe når hvis du går, altså dumt eksempel men hvis du går vekk fra noen og de roper noe etter deg og du bare velger å stoppe mm-hmm. og ta deg en pause før du kanskje snur deg, kanskje ikke mm-hmm. altså da har du jo vist et stort vendepunkt uten at du nødvendigvis spiller det, men du bare gjør det fysisk da så det jeg prøver å lære dem bort at du må også for de har jo lyst til å bare små og trippe rundt synes du skjønner? Bare da visker du jo ut hele det blir veldig lite spennende det du gjør da så det prøver jeg liksom å lære dem men kan du ikke du fortelle meg for det lurte jeg veldig på når jeg møtte deg på set det var det vi begynte å snakke om I lunsjen der fordi jeg får ikke hodet rundt jeg innbiller meg at det et nytt teaterspråk ja. Som ikke jeg egentlig vet så mye om ja. Kan ikke du enlighten me? Ja. Mm. Det vet ikke jeg så mye om heller men jeg jo fra 90-tallet hvor vi lærte Stanislavski, ikke sant? Mm. Så jobbet jeg med en regissør noen nylig som sa ja, dere fra 90-tallet, dere drev jo med Stanislavski og holdt på med det I 25 år det har blitt kjempegod på det men verden utenfor har jo Det mye annet. Ja. Så, ok. Så det var litt det som jeg snart var innom I sted, at det som vi snakket om med filmskuespill, at man går inn og kjenner og tenker på broren sin og lærer seg sånn yrke til en... Lærer seg klippe for å skal være frisør. Og, da eier man veldig rollen, ikke sant? Mm. Mens...
en liksom ny mote på teatret nå er at man eier rollen sammen da, med publikum. Mm. Eier på en måte teksten, eier altså deler da. Sånn at man ikke sitter på fasiten selv, men at fasiten på en måte i rommet. Nå skal vi, ok, vi har denne teksten. Hva skjer hvis jeg sier den teksten til deg? Så ser jeg, og fjerde veggen borte, ikke sant? Mm. Sånn at det en utforsking av teksten sammen da. Sånn at det på en måte leseprøve i plenum. Og så er jo teksten forhåpentligvis så bra at shit, det er jo, det treffer jo. Og så åpner det noen følelser eller tanker hos skuespilleren og i salen også. Og så kan det bli en dialog på det liksom. Er en måte ja. Å forklare det på da. Ja. Jeg tenker litt sånn rockekonsert på en måte. Mm. At nå synger jeg denne rockevisa, der ble det noe gærent med strengen, ser du det? Det må jeg også ta inn, men jeg synger videre, og jeg synger en kjærlighetsvise, men kjærlighetsord, men det egentlig godt humør, men teksten kjærlighetsvise, ja. Og alle ja. Disse her. Og der sier jeg, du har en dårlig dag, og du har en bra dag, og du... Altså, ja. At man liksom 360 grader åpen, da. Ja. Er en forklaringsmodell. Men hvordan får du... hodet ditt rundt det som skuespiller? Altså, det har jeg brukt, det synes jeg var veldig vanskelig. Aha. Men så viste det seg etter hvert at det er jo ikke så vanskelig det heller. Eller det er jo bare, det er jo det samme. Vi vil jo bare nå frem historien til publikum. Mm. Og så minnet det meg litt om sånn å opptre på samfunnshuset da jeg var liten. For da så jeg jo mamma, pappa og naboen ja, og sånn. Ja. Hei, nå er jeg nødt til liten, og sånn er den sangen, og det er egentlig bare det. Ja. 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 Men du spiller jo kongen i Hamlet nå, sant? Ja, jeg har gjort det, men nå har jeg byttet ut akkurat for øyeblikket. Ja, ja. Ja, fordi jeg skjønner det hvis man skal være nødt til liten på en måte. Ja. Men jeg synes det er, hvordan gjør man det hvis man skal være Hamlet? Skal man på en måte da ikke være Hamlet? Man skal vel være en skuespiller som formidler at man er Hamlet? Ja, altså. Nei, jeg skjønner ikke. Jeg klarer ikke å få hodet rundt det. Nei, altså... Nei, vi går litt ut og inn av det. Plutselig så spiller vi litt sånn, det som vi kaller gammeldags. At vi, nå er jeg han kongen og sånt. Men, men de gangene jeg følte jeg liksom fikk til det da, så var det at kongen har det ikke noe bra, ikke sant? Og så prøver å formidle det. Jeg har det ikke noe bra, hva skal jeg gjøre? Til salen, da. Ja. Er det noen av dere som skjønner hvordan jeg har det nå, liksom? Ja. Fordi dette her er jo... Jeg gjør mange jævlige ting, men det er fordi jeg ikke har det noe bra. Ja. Er det noen av dere som kan hjelpe meg, liksom? Ja. Men det er en annen måte enn å bare... Liksom. Ja. Ja, ja, inni seg selv, ja. Eller jeg har nettopp, ja. Ja. Ja, det er en måte å forklare det på. Altså, men han regissøren, han forklarte dette her helt forskjellig hver dag. Åja. Oh, ja, så han ble helt koko, men til slutt så ble det noe. Ja. Og jeg skulle gjerne ha testet, jeg bare vet ikke, jeg er så innmari drillet på realisme. Ja. Jeg er så inne i den... Ja, men det er jo egentlig ikke... Det er bare små forskjeller. Det er bare ta opp fjerde veggen og så... Bare liksom være helt ærlig på at ja, nå er vi på teatret da, folkens. Ja. Og her kommer Line Verndal inn. Alle ser jo det. Mm. Det er ingen som tror at du er... At ikke jeg vet at jeg er på teater. Alle. Så det er kanskje er litt sånn rart, liksom. Å nei, hun er i rolle, så hun er nå her. Kall meg bare Julie. Jeg klarer ikke å være. Nei, jeg skulle gjerne ha... Altså, er det ikke litt sånn... Jeg tenker at det kanskje er litt sånn empowering, fordi jeg føler ofte... Når man har stått på scenen, og den fjerde veggen er der, liksom, og... Altså, for de som ikke vet hva fjerde veggen er, så er det sånn at vi later om de publikum ikke er der, på en måte. Riktig, ja.
så upplever man ju ofta att publikum oppfører seg som om vi ikke skjønner at vi i samme rom eller så ja. Visker litt og prater litt og knytter med poser og holder på og kommer med sånne eller sovner eller altså så, og da blir man så vi veldig, veldig sårbar som skuespiller ja, det helt også, fordi vi kan jo ikke gjøre noe med det liksom fordi de skal liksom ikke være der riktig Men hvis de der, så man jo jeg bare tenker at det høres litt behagelig ut da ja Det är jättebra Vi är inte idioter. Nei. Vi är inte sån vi vet inte att det är det. Vi är inte. Vi är inte här alene på scenen. Nei. Det är inte TV-skärm. Riktigt. Och du är där och jag är här. Och du är jätteviktig för denna kvällen som vi har sammen. Mm. Du har kommit hit och vill uppleva det samma så ja. Mm. Nu är du med på det här. Mm. Och det är ju det som är för någon av kärnan I teater att man möter som människor och upplever något sammen. Mm. Och hvis man kan uppleva det liksom enda mer sammen med skuespillerne liksom kanskje tanken da så vil det bli kanskje en sterkere opplevelse ja, men ikke det egentlig også en det jo en slags logisk utvikling med tanke på at film og TV også forteller historier på en ganske interessant måte og, og teater det, det som genuint med det jo at vi jo her nettopp, det akkurat det og så TV kjempegod på Og lage den illusionen at ja, det her må jo ha virkelig skjedd på 1300-tallet. Jeg ser jo de skuespillerne, jeg ser jo helt inne I det. Mm. Ja. Og så det jo noe med, sånn som det jeg synes var så slitsomt når jeg jobbet med teater, var, det var akkurat I den, jeg vet ikke helt hvordan det nå, for det vet jeg jo ikke, det kanskje du vet, den brytningstiden, fordi når jeg begynte, så var det, da var det sånn, det ikke vi som skal føle, vet du, det de som skal føle. Ja, masse greier rundt det. Ja, så det var liksom en spillestil og noen hovedord og noen greier, og så husker jeg at jeg kom inn med en litt annen tilnærming som fikk litt motstand da, I starten der. Ja. De syntes at jeg pratet for lavt og for mumlete. Ja, jeg skjønner. Og de skjønte ikke helt hva jeg drev med. Og jeg syntes de var ræva dårlige skuespillere. For jeg trodde ikke på det de sa. Nettopp. Ja. Og veldig da sto høyt og tydelig, ja. Jeg synes det var bare det jeg tror ikke noe på deg. Jeg synes det veldig vanskelig å spille mot deg, for du ser jo ikke på meg når du snakker nesten Nei, en gang. Nei, ikke sant. Så jeg prøvde meg jo på noe annet, da. Ja. Og det var jo... Og når jeg da jobbet hardt for den Stanislavske realismen, som, og alle følelser skulle opp, og jeg skulle gråte, og jeg skulle... Ja. Altså alle de der... Som filmatisk troverdighet man trenger, ja. Så merket jeg jo at hvis jeg skulle gjøre det 6 kvelder I uka, som det var ikke, altså det var jo da hva heter det, ansvitt når det liksom hver kveld så merket jeg jeg holdt jo på å slutte, fordi dette her jeg orker jo ikke det her, fy søren hver kveld, og spille Noreen og bli kvelt og sneipet sigaretter på I ansiktet, og grine og holde på, og blåmerker på overalt, hver kveld jeg gikk jo I kjelleren liksom og det var derfor jeg tenkte det her gidder jeg jo ikke mer jeg vil ikke være skuespiller for det her så slitsomt fordi jeg krevde av meg selv den realismen som film og TV krever så det jeg lurer på vel dette også en sånn utvikling at teatret liksom går litt bort fra den type spillestil også fordi det jo Jeg vet ikke om det fordi det ikke sunt for skuespilleren, men det går jo nesten ikke an, eller? Ja, men det nok et svar på den realismen på film, tenker jeg. Mm. Men det nok ikke nødvendigvis for å skåne Nei, det nok skuespilleren. Ikke det. Det ingen som gidder å skåne skuespilleren. men det ikke sikkert det nødvendig... Og grine og sånn. Nei, ikke sant? Mm. Fordi man skal fortelle om en begravelse eller hva som helst, da, så det jo publikum sitter jo der med sine begravelser I minne, ikke sant? Mm. Ja. Men det jo selvfølgelig kjempeflott å se noen grine, men det ikke alltid det behøves. Nei, fordi man heller liksom stoler på de bildene man lager, og den stemningen og det fellesskapsgreiene, I stedet for at det nødvendigvis skal være som den enkelte skuespiller skal. Ja. Men jeg merker jo også at jeg blir veldig trigget hvis jeg ser en forestilling med skuespillere som har store problemer og blir emosjonelle. Ja, så begynner jeg å grine, og jeg blir helt tatt av det. Jeg synes det deilig å se på. Det helt fantastisk. Men av og til så blir man sånn, herregud, går det bra sånn privat egentlig? Ja. For det var litt mye, eller? Jeg vet ikke. Ja.
Ja, for jeg har snakket med flere av de altså, litt sånn eldre garde skuespillere som, som jeg tror mye av grunnen til den der, det ikke vi som skal være emosjonelle, det jo de. Ja. Og jeg tror mye av det også handlet om at de fikk jo ikke det til. Nei, det er det. det er jo kjempevanskelig. En måte å liksom spare litt på ja. Kruttet. Ja. Men jeg har liksom hatt det veldig vanskelig for å få til sånne grinescener, men også var det en forestilling jeg spilte, hvor jeg liksom hadde det, spilte Villan da, hvor han, ja. Hjalmar Ekdal, mister datteren sin. Ja. Og det jo helt jævlig, og så, herregud, det må da, jeg må klare å gjennomleve det. Ja. Og så liksom på forestilling 10, så bare knakket sammen. Og så gråt på scenen og jublet seier liksom inni meg da. Ja, selvfølgelig, det er det som skjer. Men også... Se på meg nå, jeg er skikkelig god. Og så... tenkte jeg, det her skal jeg klare å få til. Og så klarte jeg å få til sånn noenlunde det der greiene der da, hver kveld etter hvert, mm. eller videre. Men etter stund så ble jeg liksom god på det. Ja. Og så tenkte jeg, hvor interessant er det her egentlig for folk å se på, at jeg står der og tuter og griner og syns synd på meg selv. Jeg er kanskje, ja. Det er ikke sikkert det er det beste for forestillingen. Nei, det er det, nei. Ja, nei. Det vet man aldri. Det er ikke noe helt sånn... Det er ikke helt likt mellom det som foregår på scenen og som foregår i salen. Nei. Det synes jeg alltid er veldig vanskelig når jeg snakker med kompiser om å sette et stykke, så spør de om helt corny ting. Ja. Men det er jo ikke corny for dem. Nei. Men det er ikke noe jeg har tenkt på engang når jeg står på scenen. Sånn er det bare. Ja. Ja, men det er ikke sikkert at man... Ja, det er det. Ja, for jeg har den der, når jeg skal gråte på scenen, som jeg jo gjør ofte. Jeg har også blitt ganske god på det. Ja. Brukt lang tid på å få det til. Ja. Herregud, det var vanskelig i starten her. Så triggeren for meg er, jeg skal i hvert fall ikke begynne å grine. Nettopp. Jeg skal ikke begynne å grine i hvert fall. Jeg skal i hvert fall ikke begynne å grine. Skal du ikke begynne å grine, du skal ikke. Og den motstanden gjør jo alt at jeg begynner å grine. Jeg skjønner. Så deilig da, å ha det så... tilgjengelig. Men jeg fikk jo kjeft hvis jeg ikke begynte å grine. Ja. Når jeg begynte å jobbe som skuespiller. Hvis ikke du begynner å grine i denne tredje akten nå, så ja. Ødelegger du hele forestillingen, fikk jeg vite. Ja, riktig. Ja. Og da var jeg 25 og... Helt fersk, ja. Og fikk ikke til å begynne å grine. Nei, det... Jeg ødelegger hele forestillingen, ja. Ødelegger, ja. Mm, det var det jeg fikk beskjed. Ja. Fy faen, det er beina. Og da, ja. Da ble jo jeg helt satt ut personlig, selvfølgelig. Så jeg brukte vel min personlige... Ja, jeg var jo så lei meg for det ødela forestillingen at jeg begynte å grine, og da ble det bra. Ja, nettopp det grena det, ja. Men det, man snakker ikke sånn lenger, har jeg følelsen av. Nei. Og du ødelegger forestillingen sånn. Altså, det vil jeg gjerne snakke om, og regissører ja. Og instruktører. Fordi du gikk ut i 2000, ikke ja. Sant? Ja. Så jeg er jo litt eldre enn deg da, kan du si. Jeg gikk vel ut i 95, ja. 5 år før da gikk jeg ut. Ja. Ja, det var det litt brytningstid da, eller? For jeg husker jo instruktører som, at det var jo regiteater. Ja, det var jo det. De hadde all makt. Mm-hmm. De fortalte meg hvor jeg skulle stå og gå. Ja. Jeg fikk et arrangement ja. I de første, eller først var det leseprøve en ukes tid, ja. Og så var det arrangementsprøve. Ja. I et par uker. Ja. Kommer du inn der, så står du der, og så går du. Og så husker jeg at jeg hadde jo mange egne tanker og ting jeg hadde lyst til å gjøre, ja. Men det fikk jeg jo ikke lov til. Nei. Prøvde å argumentere for det, men det var ikke så mye. Nei. Og så husker jeg at jeg liksom, hvis jeg hadde lyst til å stå på andre siden av scenen, så sneiker jeg meg bare sånn, hvis hun ikke sier noe nå, så kanskje jeg klarer å komme meg dit jeg har lyst til å stå egentlig. Ja. Så jeg prøvde på hver prøve å bare snike meg til og gjøre det jeg egentlig hadde lyst til. Ja. Og hvis hun ikke sa noe, så tenkte jeg da gikk det vel greit. Ja. Det var måten å overleve. Ja, jeg skjønner. Så jeg hadde en del av de opplevelsene i starten her, altså. Ja. Som jeg innbiller meg at ikke er den måten man jobber med teater på nå. Nei, jeg tror ikke det, altså. Eller nei. Man lager liksom mer altså, sammen. Hvordan gjør det? Altså, det er sikkert veldig forskjellig fra ja. Instruktør til instruktør, kanskje? Ja, det er jo klart det. Men hvordan, altså har du noen, du har jobbet med mange, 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 mange forskjellige. Mm-hmm. Kan du ta meg gjennom, når du er på Nasjonal da, og ja. Du får en rolle i en, um,
i en klassisk stykke da. Ja. Bare for å ta noe av alt det du har gjort. For det sikkert en annen prøveprosess. Kanskje? Altså, hvordan begynner dere, og hvordan er prosessen? Det er jo veldig forskjellig. Og så har jeg jo vært der i 20 år, så det har jo vært forskjellig. Jeg har vært forskjellig også. Ja. Så jeg husker sånn i starten, så et av de første stykkene skulle jeg jobbe med Stein Winge. Mm. Og så da, jeg kjente meg veldig igjen i det du, sånn du kommer naturalistisk og mumlete. Mm. Ja. Og så skulle jeg spille kompisen til hovedpersonen som liksom skulle, hei, kom igjen, du må gjøre det, og den vekker han liksom. Og så, ja, det er ikke, du må gjøre det mer. Ja, hei, kom igjen, du må liksom vekke han. Du må få han til å forstå. Ja, hallo, du må jo... Nei, men du... Så slutt så tar Stein Winge meg og setter seg opp på meg og rister meg. Oi. Hei, du må våkne! Det er sånn, åja, er det som er hovedsceneformatet? Jeg skjønner. Oi, herregud. Nå. Ja, så da var det det. Ja. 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 Da hadde jeg den i banken. Ja, da har du lært deg det. Da lærte jeg meg det. At hvis ikke du skal bli angrepet av instruktøren, ja. Så må du gjøre det stort. Men det var gøy det altså. Ja, det var ikke, det hørte skummelt ut. Nei, ja, det var liksom med kjærlighet. Ok. Ja da. Ja. Og så har jeg jo liksom jobbet mye med Kjetil Bang Hansen fra liksom den gamle skolen da. Mhm. Var det også sånne arrangementsprøver? Det var bare arrangement, ja. Mm. Veldig sånn presist og ikke sløs med døren, lukk bena og så, sånn. Ja, nettopp, ja. Og det var kjempelærerikt. Mm. Og det tar litt tid å på en måte leve i det, men så får man jo til det etter hvert. Mm. Og så har jeg spilt veldig mye barnteater, og det er jo, da lærer man i hvert fall format, ikke sant? Og publikumskontakt og de greiene der. Mm. Men det du spurte om var jo liksom hvordan man tar et sånn klassisk stykke nå. Det er jo veldig... Altså... det kommer jo en del sånne utenlandske regissører som ønsker seg litt sånn ekspressive ting da, gjerne. Ja. Naken og skriking. Naken og vann og ja, sånne greier, ja. Ja, ja sånn. Ja. Hvor er de fra østsida, på en måte? Ja, øst og sør. Og. Ja, nettopp. Men, er det trenden derfor? Altså, det er mye fysiske greier. Altså, det er det en greie? Eller? Altså, nei, jeg vet ikke helt hva som er trenden, men jeg jobber med en som heter Calixto på et stykke som heter Mysterier. Mhm. Da han jobber veldig sånn opera-størrelse. Act with your liver. Ja. Spill med leveren, ja. Ja. Det er ok. Ja. Så da må man jo, ok, jeg vet ikke helt hva det betyr. Nei. Men jeg vet jo også veldig godt hva det betyr, ikke sant? Mm. Så det er, you want to fuck your grave. Ja. Yes. Ja, si. Altså, jeg skjønner, altså... Det er noen bilder der. Ja, det er, det er jo veldig rart, men det er ikke så vanskelig å forstå heller. Nei. Så spiller man, så tenker man litt på det da. Nei, men... jeg får mye råd. Ja. Ja. Ok. Ja, nei, nå skal jeg ikke gå inn i det bildet. Nei. Nei. Men... Nei, nå... De siste gangene som jeg har gjort noe teater på nasjonal med klassikere, så har det jo vært mer åpent, da, sånn som jeg snakket om, at man lufter stoffet med alle, og alle er med og improviserer, eller at det er mer en felles prosess, da. Men snakker man da liksom først, ok, hva er tematikken i dette stykket? Hva er det vi ønsker å fortelle? Altså, har man de der overskriftene før man begynner, typ, liksom? Ja, det er jo... Det er så forskjellig hver eneste gang, men det er jo veldig lov for skuespillerne å mene ting, ja. Ja. Det var jo ikke det så mye før, men det er det nå. Ja. At man er mer en sånn arbeidsleder... I hvert fall det er innbildet, at det er litt mer sånn... Ja, ja.
Ja, det kommer veldig an på hvor presist, eller hvor flytende, eller hvor lukket eller åpent det skal være, men... Ja. Ja. Ja, fordi jeg prøver å lære... Altså, jeg tenker at skuespillere må være selvstendige mennesker. Ja, det... Er man helt avhengig av? fordi altså jeg opplevde jo at jeg min utdanning var veldig sånn instruktøren har vel jeg vet ikke om det var det de hadde lyst til å lære bort, men jeg opplevde vel at jeg lærte at de har jo rett. Ja, jeg skjønner jo, de sitter med fasiten. Ja, ingen små roller, bare små skuespillere. Det er riktig. Vi skal være så takknemlige for alt det vi får. Ja. Så jeg ble ikke sånn super selvstendig. Jeg ble ganske selvstendig, men ikke sånn veldig. Så jeg merker at jeg prøver å ikke lære bort det samme. Ja. Jeg legger opp undervisning som de må finne for eksempel scener selv. Ja. At ikke de bare får alt opp i hendene. Ja. Nå må dere finne dere et dikt som dere har lyst til å lese. Og jeg vil gjerne at de skal skrive selv. Og at de, liksom, kjempebra. For jeg tror det er lurt som skuespillere i dag og ha flere bein å stå på. Veldig. For det er ikke sånn at du bare sitter og får fast jobb på et eller annet teater når du er ferdig på skolen, liksom. Det er jo ingen som får det. Nei. Nå, tror jeg. Nei. Noen får kanskje lov å være innimellom. Ja. Sånn at man og prøver å lære dem at hvis du er på et filmsett eller tv-sett, så må du ha forslag til hvordan du skal løse. Hvis du er uenig med denne scenen, eller hvis du synes teksten er vanskelig eller noe, så må du ha masse forslag. Nettopp. Du må bjude deg på. Ja, og du må bare hoppe ut i det og ta en sjanse, liksom. Og ta valg. Ta valg, og så liksom kjenne etter hva er deg i den rollen der. Mm. Hvordan kan du liksom komple det på deg selv, og liksom bare, at det kommer noe ut av deg selv. Mm. Fordi det er jo på en måte det regissøren vil ha, men ikke sier. Ja. Vil jo. Vis meg da. Vis meg noen greier. Ja. Ja. Ja, fordi jeg mener jo at, og jeg vet ikke hva det er, men jeg mener jo at de beste, jeg skal ikke bruke ordet beste, for det er så rart. Men jeg opplever at de skuespillerne som jobber mest, det er ikke nødvendigvis skuespillerne, men de som får mest jobb, de har ofte det motsatte av det jeg lærte på teaterskolen. For de har en personlighet som de kommer inn i rommet med. Riktig. De har noen greier, liksom. Ja. Og de tar noen valg som er liksom deres egne valg. Ja. Som ikke er sånn, hva er det du vil ha av meg? Jeg er et blankt lerret som du skal male på. Ja. Jeg er en potet, som var litt sånn jeg opplevde at det var. Ja, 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 skulle liksom kunne gjøre alt og være alt, og være sånn glad og nikke. Og være. Ja, men nå opplever jeg at de som gjør mest, da, de som brukes mest, er de som er tydelige mennesker. Da. Ja, rett og slett. Faktisk. Det er sant. Jeg hadde en kollega som sa at den viktigste jobben til en skuespiller er å finne en måte å være selvsikker på, eller ha trygghet i seg selv. Ja. For så lenge du har den, så kan du liksom bare, da kan du gjøre greiene forskjellig, alt mulig. Ja. Men fordi den tryggheten i deg selv er det du må basere deg på, den gir ikke regissøren deg. Det er liksom fundamentet ditt. Ja. Og det er det de folka du snakker om som bare kommer inn i rommet og gjør noe. Ja. Ja. Men hvordan finner man finner den? Den tryggheten i seg selv, da? Det vet jeg ikke. Jeg jobbet på en utenlandsk film en gang, og da var det en skuespiller som satt inne i traileren sin og spilte på kornett. Og så spurte jeg, hvorfor gjør du det? Og så sa han, fordi jeg skal ha kontakt med pusteapparatet mitt. Oi. For å roe kroppen, for å liksom finne tyngdepunktet mitt. Smart. Han hadde finnet den greia. Så kan man jo, jeg hører masse på musikk, og beveger meg, og finner ting som jeg liker i teksten, og koser meg med. Ja, gjelder å kose, gjelder å, ja. Ja. Ja, jeg vet ikke. Man må bare finne det ut selv.
Ja, fordi jeg opplever jo at jeg, på tross av at man nervøs, at man ikke tenker, man redd for å ikke strekke til, ikke få det til, hver ny rolle, altså det finnes et snev av sånn, oi, hvordan skal jeg komme meg inn I det her? Ja, ja, ja. Så allikevel så finnes det en solid kjerne inni der, som jeg på en eller annen måte kan stole på. Nettopp. Men jeg vet ikke helt hva det men jeg føler at jeg der finnes en selvtillit der, på en måte. Som sånn, jo, men det blir jo noe, jeg får jo til et eller annet ut av dette, og det blir jo noe. Fordi det er meg, så blir det noe annet enn det en annen hadde gjort. Nettopp, og det jo det vi vil se. Ja, og det ikke sikkert at, jeg har ikke noe selvtillit på at jeg bedre enn henne, men det noe annet da, med meg. Ja. Og hun hadde gjort det på en annen måte, som sikkert men det er ikke meg. Nei. Så da blir jo dette fint, fordi det altså, det finnes noe. ja, men det finnes noe selvtillit som... Det er akkurat det der jeg snakker om. Som er noe jeg bringer til torgs når jeg kommer inn på en audition. Det er noe her som er noe annet enn deg, da. Ja, nettopp. Men jeg skjønner jo når man liksom 20 år og er som en dupp på vann og bare prøver å finne ut av ting, at man liksom ikke vet hvordan jeg helst ikke skal jeg klare å... Nei, det ikke så lett å gi råd akkurat der. Nei, det jo ikke det. Jeg merker det sånn, i forhold til, har du tre barn? Mm-hmm. Ja, ikke sant? Jeg prøver å dytte så mye sånn god selvfølelse inn i datteren som jeg bare kan, liksom. Ja, ikke sant? Gi henne masse tilbakemelding på person og ikke prestasjon og sånn, veldig opptatt av det. Ja. Sånn at hun skal liksom føle at hun, som menneske, når hun tok det valget, det var fett av deg og tørre. Ja. Og så nå rakte opp hånda og sa, jeg gjør det. Ja. Det modig gjort, liksom. Ja. Altså at hun tar det, ikke at hun flink når hun gjør det, nei, men at hun gjør det. Altså hvis du skjønner, prøver liksom. Ja. og gjøre henne trygg, da. Jeg vet ikke om jeg får det til, men det er vel det man ønsker å være, eller? Altså, noen som gjør andre trygge, jeg tror. Ja, eller, ja. Ja. Det vil man jo virkelig gjerne. Men jeg så jo nettopp barn. Ja. Jeg hadde ikke sett den. Shame on me. Men når jeg skulle snakke med deg, så tenkte jeg, og du vant jo både Kanon og Amanda for den. Mm-hmm. Hvordan var det å vinne pris forresten? Hva synes du om det? Jeg synes jo det skikkelig stress. Men overskriften jo bare kjempelykkelig. Eller, jeg beklager at jeg får 1000 svar på en gang. Men først og fremst så blir man litt sånn letta. Mm. Fordi da det prisopplegget ferdig. Og så har det gitt en sånn litt sånn selvtillit for meg da, i arbeidet senere. Mm. Nå har jeg fått den prisen som jeg så på TV da jeg var liten, som helt uoppnåelig. Shit, nå har jeg den hjemme. Da behøver jeg ikke å jobbe så hardt for å prøve å få den. Nei. Nå skal jeg bare komme på jobb og gjøre ordentlig jobb. Ja. Altså bare være og gjøre det man egentlig skal, liksom. Ja. Ikke prøve. Ja. Ja. Men, ja, så det. Men selve det å få pris, synes jeg forferdelig, for jeg stod der og skulle si noe klokt og TV-kamera, og nå jeg en blanding av privat og offentlig person, og det bare, ja. Ja, for du er ikke så veldig sånn rødløper fyr. Nei, jeg kjenner det. Er det det? Jeg vet ikke helt hva det er, men jeg har ikke så behov for det da. Nei. Jeg synes det mye morsommere å bare spille skuespill, ja. Ja. Ja, eller det å være seg, er det det å være seg selv? Ja, jeg synes det er vanskelig. Jeg har kjempehøy puls nå, jeg bare skal forklare hvem jeg er. Ja, for det er noe annet det der, ja. Ja, veldig. Mm. Det ikke alle som har det sånn. Og jeg synes det kjempekult med folk som stråler i sånne intervjusituasjoner. Men det er blitt bedre på det da. Ja, og hvordan synes du det er å se deg selv da? Jeg synes det ordentlig å se rolleting. Ja. Det fælt å se sånne intervjuer og sånne. Ja. Men hva er det greiene der? Nei, jeg vet ikke.
Nei, for man... Altså, jeg tror jeg... Jeg tror jeg er redd... Jeg synes også det ubehagelig. Jeg føler meg så dum, ofte. Og så det så spørsmål som jeg ikke vet hvordan jeg skal svare på, for det er liksom dumme spørsmål du får. Nettopp. Og så må du svare, så begynner jeg å svare noe jeg tror de vil ha. Nettopp, så svarer man på... En falsk versjon riktig. Av meg selv. Der er du inne på det. Man svarer på vegne av journalisten. Mm-hmm. Jeg ser på i øynene at nå vil du at jeg skal si noe ja. Om... Ja, ja. Morsom episode ja. Fra innspillingen. Ja. Ja, det skal jeg fortelle om. Ja. Ja. Jeg fikk sånn når vi hadde gjort Nissen i bingen, så var det sånn... god kveld, Norge. Hei, hei. Hva er den verste julepresangen du har fått? Nettopp. Sånn, der måtte folk... Ja. ja. Hvem ville du vært på en øde øy med? Ja, ikke sant? Jeg orker ikke. Nei. Nei men og så skal man si noe gøy. Er det gøy man skal være? Eller skal man være dyp? Og... Nettopp. Hvem skal jeg være nå? Jeg bør kanskje underholde deg litt. Jeg må være underholdende, tenker jeg. Ja. Jeg må ikke være så kjedelig. Og så føler jeg at jeg kjedelig. Riktig. Det skjer. Ja. Ja. Riktig. Jeg klarer aldri å velge om jeg skal være sånn mystisk intervjuobjekt. Eller kvikk og... For jeg kan jo være begge dere hvis jeg vil. Ja. Men ja. Nei, det jo... Altså, man skal være naturlig i en kunstig setting. Er det det som så vondt da? Nei, jeg vet ikke. Jeg synes det Ja. Men det ikke så farlig heller. Nei, det jo ikke sånn... Det ikke sånn... Men det jeg egentlig skulle spørre om var jo selvfølgelig barn, fordi det var jo en fantastisk film. Kult. Og jeg lurer jo selvfølgelig på hvordan den prosessen er. Mm. Er det Dag Johan Hauge han heter, sant? Dag Johan Haugerud. Haugerud, ja. Ja. Mm. Hvordan har du jobbet med han? Du har flere ganger, har du? Ja, ja. Det var tredje gangen jeg jobbet med han. Ja, nettopp. Så det handler jo veldig mye om han ja. Som skriver den historien og den rollen og som er på sett og regisserer da og som er han gir veldig mye tillit til skuespilleren jeg lurte liksom på en del ting og så, ja, hva tenker du da? Så har jeg jo selvfølgelig en tanke et eller annet sted Og så sier han, ja, gå for det da. Og så er han... det er først og fremst at han skriver så klokt. Mm. Og så er det sånn at han vil ha det veldig dempet spillestil. Mm. Ja, fint, ta den ned 70%. Og så da tvinges på en måte hele kroppen til å bare slippe alt. Mm. Bare være til stede da, sammen med stoffet så det egentlig første gangen jeg har opplevd at jeg ikke har liksom har måttet sette en karakter gestalte noen liksom det var jo en karakter som på noen måte var ganske fjern fra meg men samtidig så ble det akkurat som det bare var meg det var litt fint å oppleve Ja, den gikk veldig inn på meg hele den historien og alle de menneskene der. Så det var bare å være til stede, liksom. Ja. Ja, det, jeg kjente igjen den der følelsen når du plutselig bare, ja, men dette er jo ikke lett, men det bare, ja, men det er jo. Ja, nettopp. Jeg skal bare lytte her, ja, nå. Ja. Og så hvis replikkene såpass gode, at det jo, ja, men jeg sier jo selvfølgelig det som jeg har pugget, for det jo helt topp å si det. Ja. Det funker det. Ja, det jo, de gangene så det jo bare gull. Mm. At man ikke behøver å liksom lage det, det bare er det. Mm. Men er det noe impro, eller er det... Alt er skrevet sånn som dere sier. Alt er skrevet helt nøyaktig. Men det høres ut som impro. Ja, for han skriver han da ekstremt muntlig, da, antageligvis. Ja, han gjør det. Ja. Ja.
Opplever du noen ganger når du får manus at når det er en forfatter, så høres, så har alle karakterene den samme stemmen? Mm. Ja, det er sant. Samme liksom, samme humor, samme vendingene, samme liksom, musikken, samme ja. Rytmen. Ja. Ja. Alle karakterene snakker ja. Likt. Ja. Ja, det er, det, og det skjønner jeg så godt, for det hadde jeg sikkert gjort også, hvis jeg hadde klart å skrive noe som skulle gjøres. Ja, nei, det er kjempebonus, de forfatterne som klarer å skrive at det er forskjellig. Ja. Forskjellig måte å tenke på, forskjellig måte å ordlegge seg. Ja. Forskjellig, ja, noen er staccato, noen er legato, liksom. Ja. Men jeg opplevde Maja Lunde, den der bie, da har hun de forskjellige, da opplevde jeg at jeg kjente ikke igjen forfatteren i de forskjellige historiene. Kjempegud. Jeg synes det var veldig forskjellig, han gamle mannen var helt annerledes, ja. Altså, jeg synes det var veldig bra gjort. Ja, det er veldig stilig, altså. Ja. Men når du har en sånn rolle som er så heavy som i barn, da. Fordi det er jo, altså, Det som er så interessant med den rollen din er at det er så mye som begynner å skje i deg. Mm. Med utgangspunkt i det som har skjedd, så er det så mye som skjer i han. Mm. Hvordan lever du i det når du er i den prosessen og du holder på å filme dette, og du skal hjem og hente i barnehage kanskje? Ja, ja, ja. Og hvordan er livet ditt når du er midt i sånne prosesser, liksom? Ja, nei, akkurat den der var med meg hele tiden. På en måte så skrur man selvfølgelig av og gjør de praktiske tingene. Eller man skrur ikke av, men man klarer jo å gjøre de greiene. Men akkurat den satt liksom i kroppen. Så det er ikke egentlig veldig, egentlig er det ikke alltid at det er sånn. Nei. Det, noen ganger kommer bare ja. Ferdig med. Ja, men det er jo, jeg vil jo ha det sånn også. Eller jeg ville ha det sånn. For jeg kunne sikkert valgt å ikke ha det sånn. Han åpnet for at, han sa det jo ikke, regissøren, at det er fint hvis alle går rundt og tenker på det hele tiden, men materialet og, ja, egentlig den, at han inviterte på en måte mitt følelsesliv inne da, på en subtil måte, jeg vet ikke. Ja. Det er jo magiske ting vi snakker om der. At man skal ha noen ord på et papir, skal man ha inni seg. Det er jo kjempemerkelig. Jeg har merket når jeg skulle gjøre Limbo, som var kanskje den aller heavigste greia jeg har gjort, så har jeg liksom forklart at til og med før jeg dro til Trinidad for å filme, så hadde jeg på en måte gjort meg veldig sånn sårbar. Ja, nettopp. Og så er det sånn, hvordan gjorde du det? Jeg bare, jeg vet ikke. Nei. Jeg bare følte at jeg var et sånt åpent sår. Riktig. Sånn, nå tok jeg en kniv, og så var det bare blaffer av det her. Riktig. Sånn hadde jeg det. Riktig. Jeg var helt mottagelig for alt, og det er ganske slitsomt å gå rundt og ha det sånn. Ja. Det var så vidt jeg liksom, jeg var litt sånn usikker på om klarer jeg å fly dit? Ja, jeg skjønner. Har jeg passet mitt? Altså, er jeg en voksen, er jeg ikke et barn, på en måte? Og så kom jeg dit, og så er jeg liksom, og så hadde jeg jo da, første innspillingsdag, var jeg så nervøs at jeg holdt på å dæve. Riktig. Og jeg kunne jo ikke vise det til noen, for jeg skulle spille hovedrollen i en film, og det var 50 mennesker rundt, alle er avhengig av at jeg leverer. Ja. Men jeg husker jeg hadde sånne tics, sånn på øyet, sånn. Ja. Så jeg sånn, håper ikke kameramannen ser at dette øyet mitt dirrer her nå. Ja. Og så satt jeg i lunsjen, og så skulle jeg, når jeg skulle drikke, så oi, shit, nå rister koppen. Ja. Så jeg må, og det, ingen må jo se at jeg er helt ute nå. Ja. Så jeg sitter og lener armene sånn på bordkanten, og prøver å drikke mens jeg lener, sånn at de ikke skal se at jeg skjelver. Og så drev jeg også og lurte på, har jeg hørt om noen skuespillere som spiller hovedroller på film som bare gikk, som bare dro hjem? Ja. Men det var jo fordi jeg hadde bevisst satt meg i, jeg fucka jo med meg selv. Ja. Jeg satt meg i den modusen å være veldig, veldig skjør og mottagelig. Ja. Og samtidig så var jo jeg litt sånn redd og nervøs. Ja. Og jeg ville jo være i den stemningen, for da leverte jeg jo. Nettopp. Jeg ser jo på filmen at jeg er helt ute og sykler, liksom. Ja, jeg skjønner. Og det ble jo fint. Ja, ikke sant? Men jeg var jo helt ute og sykle. Ja. Jeg gikk jo rundt
Og når Lena og Endre ville sjekke lunsj, ja. Så sa jeg jo nei takk, fordi jeg sa ikke ha det, jeg sa ikke ha det hyggelig. Nei, nettopp. For jeg sulla meg jo inn i det, liksom. Ja, ja. Men da hadde jeg jo ikke barn, eller da var jeg jo... Nei, nettopp. Det er mye lettere ikke... når man er bortreist, ja. På en måte. Ja. For da måtte jeg ikke forholde meg til livet samtidig som jeg var i den greia. Nei, jeg har fått en sånn sulling, det kjenner jeg meg igjen i. Ja. Og det kan være litt sånn... Å sulle seg inn, selv om det helt jævlig vondt da. Ja. Så er det jo litt sånn vanskelig å kombinere med andre ting. Ja. Men etter hvert så kan man kanskje klare å skru det kjappere av og på. Ja. Men jeg trenger lang tid i forkant, sånn som det der. Bare tenke på det der, den historien vi skal fortelle utover nå, liksom. Den har allerede begynt å utspille seg, ikke sant, inni i sjelslivet. Ja. Så ja, jeg bruker faktisk mye tid på det, ja. Å utspille greiene ja. I forkant, og så kommer man på sett, og så, ja, så blir det ikke akkurat sånn, men det blir noe lignende. Ja, ja. Nei, det blir aldri sånn som man tenker. Nei, det er bra. Ja, sikkert. Ja, fordi man må jo bare, jeg opplever veldig ofte at... Jeg vet egentlig ikke hvem karakteren min er, for jeg møter motspilleren min. Riktig. Og vi er sammen i rolle. Nettopp. Ikke privat, for det er noe annet. Ja. Men når vi begynner å spille første scenen, og står der sammen, og du skal spille mannen min, og da begynner jeg å finne ut av det. Ja, sånn er det. Og ja, han er sånn, ja. Ja, men da må jeg være sånn. Ja, nettopp. Ja, sånn er det. Kan ikke helt bestemme seg for ting. Nei. Og jeg har endret mening fullstendig. Altså... Jeg har kanskje forberedt at jeg skal ha hun er min rival, jeg hater henne. Ja. Og så kommer jeg på set og så bare, faen, jeg liker henne dritgodt. Ja. Hun er ikke min rival, nei. Hun er min veninne. Ja. Vi liker hverandre. Ja. Jeg bare bytter ut det. Fordi det funker mye bedre så for meg. Altså, ja, vi har en annen, ja, vi har en annen dynamikk her. Det, så da bare finner jeg på noe annet. Ja. For det stemmer jo da. Det blir jo det riktig. I stedet for å prøve å få den brikken til å passe inn der den ikke passer, så bare, ja, men da tar jeg bare en annen brikke, og så den passer det opp, da blir det... Men hadde du klart det, hvis det hadde vært sånn åpent sår i flere uker, og så bare, nei, kanskje jeg skulle valgt annerledes? Oi, det vet jeg ikke, nei. Det vet jeg ikke. At man da, men hva skulle jeg, hvordan skulle, nei, det vet jeg ikke. Nei. For det tar ganske lang tid for meg å lukke. Ja, det er det. Jeg klarer ikke å bare lukke fort. Nei, akkurat det. Jeg har gått på en smell i etterkant av sånt, fordi jeg ikke har tatt, bare skjønt at nå må jeg bare skjerme meg, for det, nå må jeg bare sakte men sikkert ding. Nå lukker disse portene seg, nå syr jeg igjen dette såret, nå kan jeg møte verden. Jeg har gått ut i verden litt for tidlig og bare, riktig, det har ikke funket i det hele tatt. Herregud. Nei, det vet jeg ikke om jeg hadde klart å reversere. Neida, men det er vel ikke så aktuelt heller. Man vet jo sånn, i de grove trekken, sånn stor rolle. Ja, og så er det veldig sjeldent at man... altså, hvis man blir bedt om å tørke opp eller være mindre emosjonell, det har jeg blitt bedt om. Mm. Men da tenker jeg at da er karakteren min bare flinkere til å skjule det. Ja. For det har det fortsatt. Da finnes det jo der, men bare, hun viser ikke så godt som jeg. Det blaffer ikke sånn. Nei. Hun bare tar på seg en sånn vindjakke over og bare gjemmer det bort. Ja. Fint. Men det er like stort sår der allikevel. Ja. Men det er jo, altså... hvordan... Altså, innimellom så synes jeg jo vi jobber... Vi er jo... Jeg skjønner at folk synes at vi er veldig rare mennesker. Ja. Men jeg tror vi har blitt så rare. Vi hadde vel ikke blitt så rare hvis vi hadde... Eller vi hadde ikke vært så rare hvis vi hadde jobbet med andre ting. Nei. Eller, nei, sikkert ikke. Eller? For vi er jo et miljø hvor det... Hvor det på en måte kreves veldig mye rare ting av oss. Mm. Og da blir man jo ganske rar. Mm. Ja. Nei, jeg tror egentlig ikke jeg egner meg til å være skuespiller. Jeg tror ikke jeg burde ikke vært skuespiller. Nei. Ikke. Fordi jeg var flink på skolen, og jeg var elevrådsformann, og jeg var, altså dette, jeg gikk på handelsgym, og jeg burde vel egentlig kanskje ha gjort noe samfunnsnytte. Ja, jeg skjønner. Og sikkert vært flink til det. Ja. Men så, for en eller annen grunn, så dyttet jeg meg selv den veien da. Ja. Som var ikke noen naturlig vei for meg å gå, tror jeg. Nei.
For jeg var jo ikke så emosjonell. Eller, Nei, ikke sant? Og jeg opplever fortsatt at jeg veldig, veldig sånn praktiker som skuespiller. Ja. Jeg veldig opptatt, høres ut som jeg driver og snakker og jo sånn emosjonell. Egentlig jeg ikke en emosjonell skuespiller. Nei. Jeg egentlig en sånn, ok, hva målet mitt her? Ja. Hva målet ditt? Jeg skjønner. Jeg kommer inn døra der, det kaldt ute, eller det varmt ute, eller ja. Er jeg? Ja. Og har jeg vært der før, eller har jeg ikke vært der før? Der kommer du, kjenner jeg deg godt. Ja. Det første gang jeg møter deg? Altså, jeg liker å være sånn dønn konkret. Ja, det lurt det. Og hvis det kommer noen emosjoner, så det bare fordi situasjonen og målet mitt så sterkt, og ting skjer som gjør at jeg fader ikke klarer et eller annet. Ja. Men det jo ikke interessant i utgangspunktet. Det interessante jeg vil at du skal si at... Jeg skjønner. Ja, men det høres veldig kult ut. Ja. Men hvor... ikke du sånn? Eller du... Jo. Det... Hvis det noe som uklart, hvertfall, så må jeg ha svar på det. Er dette her første gangen vi møtes? Eller jeg kjenner han jo godt. Liksom, det jo bare helt sånn basic. Mm. Men... hvorfor ville du begynne med skuespill da, hvis du føler at du sånn egentlig noe annet? Jeg ville begynne med skuespill. Nei, det og det sikkert mange, den korte versjonen, det mange forskjellige versjoner av denne historien sikkert. Korte versjonen jo at jeg gjorde noen skuespillegreier, jeg tror det var egentlig når jeg spilte Lise i Sound of Music i USA, når jeg var utvekslingsstudent der, når jeg var 17 år. Ja. Og da opplevde jeg det å stå på en scene, og bare plutselig bare klaffer alt. Nettopp. Så kommer Rolf inn, og vi synger I am 16 Riktig. Going on 70. Ja. Og så det som om det meg som bare løper rundt og danser og synger, og alt blir sånn magisk da. Nettopp. For jeg bare der, og det så lett, og det så gøy, og publikum klapper, og det liksom, og sånn. Jeg hadde noen øyeblikk av, og jeg bare var forsvant inn i situasjonen da. Selv i Sound of Music der da. Ja. Før jeg plutselig bare, herregud, nå skjedde det noe her. Ja. Så ble jeg sånn, dette må jeg oppleve mer, for dette var jo så innmari gøy da, gitt. Ja. Så det var vel det. Så når jeg kom tilbake igjen på handelsgym da, så var jeg sånn, skal jeg være med på Russrevyen, eller skal jeg være med på, jeg ble litt sånn, Romerik Folkeskole kanskje, eller noe sånt, ikke sant? Og du da? Nei, det det samme. At noen sånne, stod på scenen med sånn lokal bygde greier, og så kjenne den der, at tida stopper, og at man sammen med publikum, og de ler når jeg gjør sånn, og der vi, og vi har øvd, og det bare masse endorfiner, og dette jo lykke. Ja. Og se på alle de som lykkelige i salen, og dette øyeblikket her jo, dette her noe. Ja. Og så det andre grunner etter hvert, kanskje, eller man klarer jo ikke å oppnå det, men man løper litt etter det etter hvert. Ja, man gjør jo det, man ønsker seg jo det. Og det er ikke sånn alt for ofte. Nei, egentlig ikke. Det kommer liksom. Men det kan nøye meg med små drypp, liksom lese en reklame, og så får man timingen. Det greier. Ja, det sant. Kan du sveve litt på det resten av dagen? Jeg kan stå og gjøre sånne voicer og føle på den, altså, bli kastet masse regi på. Null stress. Du skal få den versjonen. Ja. Bare, vil dere ha noe annet? Ja. Altså, jeg kan gi dere hva dere vil ha. Det så deilig følelse. Bare, jeg skal være litt mer sånn, litt mer sånn. Men jeg kan... Ja, det en liten sånn for rus. For jeg hører, jeg klarer det. Ja. At man faktisk mestrer jobben sin på en eller annen måte. Det. Så blir man kanskje litt, jeg i hvert fall litt redd for, innmellom så skammer man seg litt om, herregud, jeg bare løper etter en sånn der endorfinrus for å liksom få til ting. Ja. At andre folk jobber med jern og metall og jordbruk og fiske. Ja. Men så må jeg minne meg selv om at det viktig å fortelle disse historiene om det å være menneske. Mm. For jern og metall og jordbruk og fiske trenger jo de historiene. Ja. Og da bruker jeg det en endorfinen min til å fortelle det da. Ja. men hva slags liten gutt var du? Altså hva slags barn var du? Jeg vokste opp i en bitte liten bygd. Mm. På en bitte liten gård langt opp i skauen. Jeg hadde store briller. Ja. Gikk på ski til skolen. Sånne tjukke liksom? Kjempetjukke briller. Ja. Og så, hvordan var jeg? Det vet jeg ikke. Jeg dro hjem fra skolen da, og sa, det var jo ingen, hadde ingen naboer da. Så da var det fint på ting selv. Ja. Men har du søsken? Ja, en lille søster, så vi hadde mye moro. Ja.
Men hvordan var jeg, det vet jeg ikke. Men fant du på, altså, hva gjorde du når du var... Var du en sånn fantasifull fyr, eller? Ja, jeg tror jeg lagde mye sånn radio på kassettspillere, og lagde musikk og tegna, og sånn kreativ type, da. Ja, nettopp. Ja, det var vel det. Ja. Og så var det revy? Nei. Ja da, og så etter videregående så tenkte jeg at... Da hadde jeg spilt skolerevy og liksom fått et åpenbaring der, da. Ja. For, ja, jeg var jo, hadde jo en slags komisk talent. Ja, hva er det? For det har du jo åpenbart, ja. Og det har du hatt hele veien, tenker jeg. Ja. Men hva er det? Nei, det var litt, kom litt sånn, jeg visste ikke helt. Jeg hadde sånn parodi på Paul Tarjei Åsheim. Som hadde sånn sjekkeprogram på TV2 i 1994. Han som kastet kortene og sånn? Ja, topp. Og hver gang jeg kastet kortene, så lo folk. Ja. Åja. Er det for... de ler. Fordi jeg gjør det samme som de har sett på TV. Ja. Ok. Og da kunne jeg liksom bare... Ok. Ja. Så da fikk jeg... Da ble jeg bitt av det da. Og så... Så begynte jeg på revyskole, en sånn folkeskole som heter Solbakken, og da regndyrket vi med revy da, det var himmelske år. Ja. Vi bare lagde sketsjer og hadde det gøy, og så etter det så skulle jeg bli norsklærer, så da gikk jeg et par år på Blindern for å bli norsklærer. Men jeg drev bare med revy og spilte ukulele og sånne morsomme ting. Og så til slutt så sa de at vennene mine at du må jo søke på teaterskolen, for det er faktisk sånne som deg som går der. Ja. Og så begynte jeg på teaterskolen. Men da, du kom inn med en gang? Ja, jeg gjorde det. Mm. Hvordan opplevde du opptaksprøven der? Kjæresten min, hun hadde søkt år etter år etter år etter år, så jeg visste at det her er veldig vanskelig. Mm. Så da tenkte jeg, nå skal jeg bare liksom prøve i år, og så skal jeg gjøre den skikkelig neste år, da skal jeg lese med noen og sånn. Så da skrev jeg en monolog selv, bare noen få dager før. Tenkte, da skal jeg ha med... Det er så dårlig gjort. Jeg vet det. Jeg skal ha med tre ting. At jeg skal ha med noe morsomt og noe alvorlig, og så skal jeg stupe kråke for at det da viser at jeg kan det. Liksom. Fysisk skuespiller. Og så gjorde jeg det. Noe morsomt og noe alvorlig, og noe stupe kråke. Og så kom jeg videre, og så kom jeg videre til tredje prøve. Shit, det her er jo... Nå er det jo seriøst. Og så, ja. Jeg vet ikke helt hva som skjedde, men så kom jeg inn, og da fikk jeg meg en liten trøkk for at jeg hadde bare spilt revy. Ja. Og så var det jo, det her med Stanislavski var jo ganske annerledes, det var liksom... Hadde du Irina og sånt? Ja, Irina, ikke sant? Ja, knallhardt. Mm. Mm. Så da fikk jeg meg, kjørt meg. Men så var det jo, så løsnet det, jeg skjønte at det er jo... egentlig det samme. Den der følelsen av flyt som jeg har på revyscenen, liksom. Mm. Når teksten, medspilleren, publikum, at man ikke har noe stengsel, liksom. Man har karakteren, man er... Det er det samme. Mm. Da skjønte jeg det. Da løste jeg det. Ja. Ja. Og så var jeg ferdig på skolen, og så... Ja, det var det. Og så var det, du feiser jo rett inn på Nasjonalteatret. Ja, så inn på Nasjonalteatret, ja. Ja. Og da har jeg jo spilt veldig mange roller der, men mye sånn små roller og barnteater sånn i starten da. Men da begynte jeg i et rockeband på den tiden, så da hadde jeg egentlig mest fokus på det. Ja. Men så begynte vi på Torshavnteatret, og da... skjønte jeg, herregud, jo mer jeg legger i det her av jobb, jo kulere blir det jo. Mm. Det tok faktisk ganske mange år før jeg skjønte det, at jo bedre forberedt jeg er, jo bedre, jo mer jeg har liksom investert i det, jo mer jeg får ut av det. Ja. Ja. For, ja, det er interessant. Det var liksom, det var på en eller annen måte en, eller litt, ja, bare en jobb høres teit ut, men litt jo, sånn jo, i starten kanskje, så var det sånn,
Jeg kanskje litt sånn umoden type, men jeg skjønte ikke helt alvoret i det her. Nei. Stod der på hovedscenen med de gamle, det var jo bare gamle folk på Nationaltheatret da jeg begynte der. Ja. Det var en helt annen tid, rett og slett. Ja. Som snakket på en sånn arkaisk måte. Ja, samme som jeg. Ja. Du må si kjærlighet og motorsykkel. Ja, ja. Ja, det var sånn det ja. Var. Ja, så gjorde jeg det da, og så... Ja, det var liksom noe annet. Så... Jeg klarte ikke helt å liksom mene det helt. Nei. Men, ja. Så ble det... Men så fikk jeg jo større oppgaver, og da... Ja, da mente jeg det mer, da. Ja. Ja. Ja, fordi, men hvordan var den perioden du... altså, det var jo Komilab, var ikke ja, det, på Tosoteatret? Det var kjempelærerikt. Mm. Det var... Ja, vi forsket liksom på humor, da. Ja. Med Torbjørn Harre og Marianne Hole, sant? Stemmer. Mm. Og da hadde vi veldig mye... Da var det jo vårt ansvar alt. Og jeg skjønte jo, herregud, jo mer eierskap jeg har i det her, jo viktigere jeg synes det er. Det er jo mye kulere det. Ja. Enn om bare sånn som jeg drev de første par årene, jeg liksom bare kom og lærte meg replikkene på generalprøven, liksom bare... Jeg overdriver litt, altså, men... Men det er bare... Jo mer det koster, jo mer får jeg tilbake. Og jo mer lærer jeg, jo mer givende er det. Jo mer får jo publikum ut av det, sannsynligvis. Mm. Men ja, det var slitsom år, altså. Men ja, da lærte man seg litt sånn format og ja, litt mer kontakt med seg selv. Ja. Ja. Men har du det? Altså, jeg har jo et ønske om å ha større kontroll eller å utfordre meg selv mer med tanke på jeg liker å jobbe med regi, jeg liker å undervise, som jo også er en sånn og nå driver jeg coacher til en tv-serie som er sånn borderline-regi-ish og så tenker jeg også at jeg blir med på innspillingen som altså for første gang tenker jeg skal henge på et filmsett uten å ha vært i kostyme tenker det kan være gøy ja. Så jeg har jo lyst til å for jeg opplever veldig ofte at jeg elsker å være skuespiller dritgøy, hvis jeg har en stor rolle og det er mye å gjøre og sånt men det er jo det er ikke nok til at det durer jo ikke og går hele tiden for min del i hvert fall. Nei, nei. Og da må jeg jo finne på andre ting å gjøre og, ja. Og, men det er også fordi jeg har lyst på mer kontroll over, altså... Over livet ditt, liksom? Eller, ja, over livet mitt, selvfølgelig. Og ikke ja. Stå med lua i hånda, ja, ja, ja. Audition tapes, og ja. Velg meg. Altså, det er ja, ja. Så ydmykende og vanskelig, ja, synes jeg. Ja, ja. Men også fordi jeg har jo lyst til å lage noe selv. Ja. Jeg har alltid, sånn som når jeg hadde gjort Limbo, så var jeg sånn misunnelig på Maria Sødal. For ja. Jeg er sånn, jeg har lyst til å være henne. Ja. Jeg har ikke lyst til å bare spille denne rollen i denne filmen. Littom. Jeg har lyst til å ha skrevet den, ja. Og ha regi på den, og stå her på den røde løperen, og ha, I made this, ja. Liksom. Det er ja, det egentlig det. Ja. Det er egentlig det. Det jeg har lyst til. Ja, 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 ja. I stedet for å gå med den dumme, fine kjolen, og, ja, ja. Og ha spilt en rolle i denne filmen. Ja, tenkte jeg. Det er sant, det. Ja, men så bra. Gjør det men, ja, det er det, ja. Det er det de gjør. Det er det. Ja, kult. Jeg prøver å skvise meg litt bortover den veien. Men hvordan er det med deg? I og med at du driver og filmer og sånn, altså har du noen sånn... Ja. Eller synes du det er digg og en hermetegn bare å være skuespiller? Ja. Jeg synes det er kjempefint, men jeg har jo... Jeg er jo veldig glad i å lage ting på alle mulige formater. Men... Jeg har ikke tørt å formulere det som at jeg vil lage en spillefilm eller noe sånt, egentlig. Men... Jeg har så respekt for det, ikke sant? Ja, det. Man har jo det, altså. Ja, ja, ja. Man vet hvor mye som skal klaffe og hvor mye jobb det er, liksom. Jeg må ikke gjøre det, men... Nei, nei. Men... ja, det er, men selvfølgelig. Så når jeg på filmset, så bare, herregud, det er jo... Det den regissøren gjør der. Ja. Det kunne jeg klart. Ja, ja, ja det tenker jeg litt så, men det er jo ikke bare det på sett, ikke sant? Det er jo alt det forarbeidet og, og manus og... Mm. Men, ja. Nei, men jeg merker at jeg er misunnelig på den der, ok, nå skal vi i gang med innspilling. Mm-hmm. Nå er det manuset som jeg har skrevet, og den scenen som jeg har tenkt masse på, nå skal vi ut og, altså, shit, det må være spesiell opplevelse, ass. Ja. Og sikkert frustrerende hvis ikke det blir sånn som du ønsker, altså, ja. Alt det der. Ja.
Og i klippen og altså ja. Jeg tror de beste regissørene bare slipper det på en måte. Hvis de har et sånt personlig forhold til et manus som de har skrevet kanskje, så skal de filme det også. Det blir aldri akkurat sånn som du har tenkt. Du må bare så er det på en location og så ja, okay, da kan vi kanskje bruke den døra der, du kommer der. Ja. Og så ja. Ja, og ja, og så fikk jeg ikke akkurat den skuespilleren jeg ville ha, men ja, så da, fikk jeg dette liksom. Da blir det sånn da. Ja, kult. Ja. Ja. Må... Jeg opplever veldig ofte at jeg ikke får noe særlig regi på film og TV. Har du det på samme måte? Ja, i starten synes jeg det var stressende, men nå synes jeg det deilig. Jeg blir nesten litt sånn sur hvis jeg får regi. Jeg blir litt sånn, ja, du skal fortelle meg hva jeg skal gjøre. Ja, ja det, det har du helt rett i. Hvis det noen regissører som kommer med en sånn pakke før jeg har fått vist noen ting, så tenker jeg, nå aner ikke du hva du går glipp av. Nei. Du kan jo få gull. Ja. Altså, du kan jo få noe som er uventet. Ja. Som ikke jeg har planlagt heller, selvfølgelig. Men det kan oppstå noe. Så de beste synes jeg bare lar det skje, og så snevrer de det inn i sin retning etter hvert. Jeg snakket med, hva tenker du om dette? Jeg snakket jo med Tobias Santelmann om en ting som jeg også snakket med studentene mine om i dag, derfor jeg kom på det nå. Det med, jeg har opplevd å stå fast i en scene, for jeg har hatt en eller annen monolog som jeg ikke klarer, og så merker alle at jeg får det ikke helt til, og så gjør jeg, prøver jeg om igjen, om igjen, om igjen. Og så skjønner jeg ikke helt hvorfor jeg snakker, hvorfor stopper jeg ikke å snakke, for jeg har jo så mye. Og så det var Ellen Dorit som var på setet av det her, jeg har fortalt om før da, for så vidt, men drit i det. Og da var hun var ikke med i scenen, men hun bare var og observerte. Og så sa hun til regissøren, nei, du må ikke gi Line noen nye stikkord. Nei. Du må gi motspilleren stikkord. Fordi det er derfor hun ikke klarer å komme seg videre, fordi motspilleren først, altså jeg ville naturlig ha sluttet å snakke hvis motspilleren gjorde det hun gjorde. Riktig. Så du må gi noe motstand i eller et eller annet der som gjør at hun føler at hun er nødt til å fortsette, fordi du skjønner faen ikke hva jeg mener. Riktig. Så derfor så må jeg fortsette, og så må jeg komme et nytt eksempel, et nytt og riktig. Nytt. Og hvor Tobias snakket veldig mye om det i den podcasten jeg hadde med han, hvorfor bruker man ikke det oftere? Ja. Og så skjønner jo jeg at regissøren sitter bare og ser på monitoren sin og ser på bildet av, av den som er foran, nettopp. Og så aner man ikke noe om hva som skjer bak nettopp, der. Nettopp, det er så merkelig, vet du. Har du litt samme erfaring med det, eller noen tanker rundt det, eller altså? For jeg vet at mitt uttrykk, jeg er helt avhengig av motspilleren min. Ja. Jeg har null kontroll, egentlig. Ja. All fokus går bare, riktig. Jeg snakker med deg. Jeg ja. Vet ikke hva som skjer her, egentlig. Ja. Nei, men det er helt sant at man kan bli litt sånn overrasket over hva regissøren ikke har fått med seg på en måte, hvis man har holdt på med en scene lenge også. Og så har jeg filmet, og så skal man begynne med... Ja, og så er det deg. Ja, ja så er det meg. Jeg har jo spilt denne scenen hele dag. Ja, sånn er jeg det. Ja. Du har ikke sett... Altså, jeg har gjort motspill nå i 30 tagninger. Ja, og så godt jeg kan, og jeg har gitt alt i motspill også. For det skal man jo gjøre. Jeg mener man skal det, liksom. Ja, ja. Og så skal du komme og forklare hva det handler om. Altså, helst ikke. Ja, det er gøy. Ja, det har jeg også. Men jeg sier jo ikke det. Nei, jeg sier heller ingenting. Jeg lytter jo selvfølgelig til den regien. Ja. Akkurat. Ja, så skal må du lytte på. Ja, skal jeg lytte? Ja, ja. Ja, det skal jeg. Åja, fint at du sier det. Det hadde jeg ikke tenkt på. Nei, takk. Nei, jeg kan bli... Jeg vet ikke om jeg tror ikke jeg er så vanskelig å jobbe med, men jeg kan bli litt sånn, jeg må bite i meg litt sånn. Ja. Ja, det er sant. Det er ikke så rart jeg er redd for oss, egentlig. For meg er det som er fælt, at jeg er redd for oss. For at, man ønsker jo ikke det. Nei. Det er jo så forferdelig med regissører som går sånn, kunne du ha... Ja. Dette må du føle på, altså bare si det, altså det er jo, vi jobber jo sammen, ja, så jeg skjønner at det er vanskelig, for det er jo på en måte veldig, det er bare luft, ja. Hvordan skal man formulere det? Ja,
Men opplever du en ting som jeg synes både vanskelig og som jeg savner og som jeg, det samarbeid med andre skuespillere. Mm-hmm. Fordi jeg husker jo så godt når jeg gikk på skolen, så diskuterte vi jo alt mulig etterpå. Mm. Satt og drakk noen øl på Hannibal Sigurd, ja, ja. På Aker Brygge der, når det var teaterskole der, og fortsatt å diskutere. Hvis du gjør sånn, og jeg gjør sånn, ja, så er det vendepunktet, så kan vi gjøre det der. Ja, ja. Og så når jeg begynte å jobbe, så merkte jeg at shit, jeg savner, og det er ingen som egentlig, ingen jeg kan spørre om hjelp. Mm. Det er ingen mentor som, ja. Som sier, kommer og ser på og sier, nå skal du fortelle deg noe om livet og skuespilleri. Ja. Så synes jeg det er kjempevanskelig å komme med tilbakemeldinger til motspillere eller til andre jeg spiller med, fordi det er så følsomt. Ja. Altså, hvordan har du det? Er det annerledes på teater enn det er på film og TV? Er det lite av det? Tilbakemelding til liksom... Ja, til kolleger og sånt. Det der er minefelt, synes jeg. Jep. Fordi... alle har forskjellig prosess, og man vet jo ikke hva den andre har av bakgrunn, ikke sant? Og hva den andre tåler, og hvor er vi liksom, hvilken dialog er det vi har? Er det, skal man si fra hvis man synes at en medspiller ødelegger scenen, eller er det bare i mitt hod at den andre ødelegger scenen, ikke sant? Mm. Så det der er... Det der er, det overlater jeg som regel til regissøren. Mm. Men... Går du noen gang og tyster til regissøren? Eller instruktøren? Og sier sånn, du, altså, kan du hjelpe meg med han der? Ja. Eller noe? Jeg har gjort det en gang, og da sa regissøren, for at jeg sa sånn, den der scenen der, det går jo ikke med den greia der. Nei. Og så sa regissøren, du må ikke straffe deg selv for det du ikke får til. Nei, nå misforstod du, sa jeg. Ja. Det er jo, den andre skuespilleren er jo. Ja. Og så sa regissøren, du må ikke straffe deg selv for det du ikke får til. Åja, så det er. Det er jeg som ikke klarer å ta inn det der andre skuespillet. Så bare, hvis jeg snudde om på det, så gikk det jo bra. Mm. Ja. Oi, du fikk... Oi, var han veldig smart? Jeg tror nemlig det. Faktisk det. Ja, ja det var du som... Ja. Det var jeg som hadde kjørt meg fast. Ja, nettopp. Ja. Oi. Ja. Det var jo klokt da. Veldig. Ja, og da slapp du jo være sånn den kjipe også. Ja. Men jeg synes det er så rart at det der er så vanskelig. Ja, det er det. For det er så vanskelig ja. Å komme med for det er, det er så annerledes. Når jeg nå underviser disse stakkars studentene mine, så er jeg ekstremt ærlig med dem da. Jeg bare, oi, når du begynte så ble jeg litt bekymret, fordi jeg trodde ikke på et ord av det du sa. Men etter hvert så jeg kan være, men da har vi en tillit i bånd. Ja. Og så er min jobb, og jeg ser jo når de ikke får det til, og da prøver vi å finne ut av hvorfor, og de merker det jo selv. Ja. Nei, jeg trodde ikke på det selv. Nei, selvfølgelig, men da visste du det, fordi du ikke, hvorfor funket ikke det? Fordi du ikke visste hva du dreier med. Du visste ikke, ok, la oss løse det da. La oss bare finne en start som gjør at vi finner ut av. Altså, jeg er jo med i hele prosessen, og da er det ganske lov, og de er jo studenter, ikke sant? Så det er jo et hierarki her, så det er jo, jeg har jo lov til dette. Mm, ja, ikke sant? Og jeg opplever at det funker fint. De stoler på meg, og de vet at jeg vil dem vel, og jeg tror de liker at det er ikke noe sånn puse. Det er sånn, nå er det ganske kjedelig og monotont det du gjør. Så jeg kan jo si det. Ja. Men vi må få til mer dynamikk, liksom. Ja, ikke sant? Ja. Ok, hva kan vi gjøre da? Bare, altså, det er jo bare for å løse det sammen. Ja. Og da har vi en dialog som vi jo aldri har når vi jobber nettopp. Sammen med folk. Ja, finns du er egentlig veldig heldig som har muligheten til å snakke om de tingene. Ja, faktisk. Fordi vi snakker jo søren meg ikke om det, og jeg kan bli veldig sår hvis en motspiller driver og begynner å messe med min nettopp. Prosess. Da. Veldig touchy greier. Veldig vanskelig.
Jeg kan respondere fint på. Jeg tror vi skal litt, jeg tror vi må, det må gå litt fortere her og sånn. Ja, ikke sant? Det topp. Ja, ja. Sånn helt konkrete ting. Ja, ja. Ja, fordi det kan misforstås som hersketeknikker eller statusgreier på scenen eller ja, noe sånne greier. Og så jeg opplevde, husker jeg, liksom tidlig i karrieren, så var det de som ville at jeg skulle gjøre ting for at de skulle skinne litt bedre. Nettopp. Du, hvis du sier den replikken litt sånn fort, ikke så sant? Kan jeg... Nettopp. Og da husker jeg at jeg bare, ja, ok. Så gjorde jeg jo det som de ville da. Ja, men, ikke sant? Ja, for da får du smasha den. Ja. Det blir kjempegøy. Nå ler alle av deg da. Nettopp. Men jeg... Ja, men det der er det lov å be om de tingene der? Jeg vet ikke. Jeg husker vi drev veldig mye sånn, vi spilte komedier på hovedscenen, de der lystspillgreiene. Mm. Da var det jo hele tiden avtatt, kan ikke du gjøre sånn, og så gjør det da, og så kan jeg holde, og da. Ja. Og da, det føltes jo greit, men det var jo de som var flinkest til å overtale, som fikk flest lattere da. Ja, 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 faktisk. Ja. Ja. Nei, jeg vet ikke, det er kanskje best at regissørene... Ja, for det er veldig, det er overraskende vanskelig. Jeg husker jeg satt i garderoben når jeg jobbet i Stavanger en gang med en motspiller som egentlig var scenen min da. Mm. Men rollen min var jo ikke så morsom. Jeg var jo sånn, gikk rundt og røykte, når vi røykte på scenen, det var jo så deilig, med munnstykke. Så gikk jeg rundt og var liksom sånn, med munnstykke. Og så var det en annen skuespiller som var sånn morsom og tullete. Og så merket jeg liksom at, oi, nå ler jo publikum. Jeg skjønner ikke hva det er jo jeg som har. Mm-hmm. Og ja, hun driver med masse shit bak der. Jeg skjønner. Hun har bestemt seg for å stjæle hele denne scenen fra meg. Og da husker jeg at jeg satt så gråtende i garderoben hennes. Ja, hun blir kjempeleise. Og så sa jeg så bare, jeg synes det er så vanskelig for det. Og så drev hun hele tiden og dyttet litt på meg. Og sånn. Og det var så vondt. Ja, og jeg var ganske nyutdannet. Ja, ikke sant? Så og da hun hørte jo på meg når jeg satt og gråt. For å fortelle henne bare, jeg får ikke til, jeg blir så satt ut av deg. Ja. Men da gikk jeg så, jeg tror jeg sikkert at, vi tror vi spilte 120 forestillinger og sånn. Så jeg tror bare at det balla på seg. Og jeg ble bare så innmari satt ut av det i lengden. Jeg kjenner igjen, og så blir man i tvil. Men kan jo også hende at det er til beste for forestillingen. Ja, kanskje dritgøy at hun driver. For jeg med munnen. Ja, ja, ja. Kanskje bare det er dritkjedelig å si. Ja, ikke sant? Ja. Så kanskje det egentlig burde vært det fokus i denne scenen. Kanskje man bare skal liksom omfavne det da? Jeg vet ikke. Nei, man blir jo, ja. Ja, det er... Men hvordan har du det hvis du har en motspiller du ikke har noe kjemi med da? Hva gjør du da? Nei, det er jo da... det er jo noen sånne kloke ord fra Irina, liksom, at man kan alltid elske noen... Hvis du tenker på vedkommende som et barn, eller se på de barn. Alle har jo vakre øyne, liksom, eller... Ja. Ja. Nei, jeg vet ikke. Nei, det... Jeg vet ikke. Man må bare bruke det som er der. Ja. Og så er det. Det som er det. Ja, men på godt og vondt. Av og til så er det jo helt fantastisk, og av og til så det er jo bare helt reelt. Det som er, det er, og så blir scenen sånn da. Ja, det er ikke sikkert det er så farlig. Nei. Ja. Jeg tror kanskje jeg har en blanding av at jeg gjør sånn som Irina, som jeg ikke hadde da, for så vidt, men uten at hun har sagt det, så jeg tror jeg fokuserer på alt det positive ved det vedkommende. Ja, ikke sant? At jeg bare, vet du hva, han er egentlig ganske morsom. Ja. Kul genser. Ja. Og alle er på en eller annen måte elskelig. Ja. Når du fokuserer på, for alle har jo noe ved seg. Herregud. Som er elskverdig. Ja. Og så fokuserer jeg bare på det, og så ser jeg ikke... Jeg hører ikke den dumme kommentaren han kom med der. Nei, eller jeg velger bort alt det som ikke passer. Ja. Kanskje det forholdet jeg skal ha til han ikke er A4 da. Ja. Kanskje jeg er sammen med han fordi en annen grunn da. Altså man bare lager noe. Ja. Fælt å være den skuespilleren da. Alle har litt sånn rart forhold til deg. Det må være grusomt å være den skuespilleren som får sånn
Altså det har jeg tenkt noen ganger, i manus så står det liksom en karakteristikk av en karakter som er ganske trist. Mm-hmm. Og så her man, blir man liksom kastet i de rollene. Ja. Det har jeg tenkt noen ganger at det må være litt sånn. Ja, for det, man er jo... Ja, jeg skal spille hun, hun som ingen liker der, hun litt svette, kjipe, tjukke, rare. Den har jeg fått før da, kanskje, ikke sant? Ja, ikke sant? Jeg vet ikke. Ja, nei, man er jo delvis rollen. Sånn er det bare. Ja. Man må vel bare godta det da at, Vi gjør det litt forskjellig hver gang dette er de rollene jeg får Blir du typecastet? Og hva er din type? Ja, det vet jeg ikke Men ja, det gjør jeg helt sikkert Men jeg føler at jeg gjør litt mange forskjellige ting Så både ja og nei, jeg vet ikke helt. Nei, jeg prøver å tenke om jeg tenker at du blir typecastet. Ja. Du løper mye, du får løperroller, har jeg sett. Ja, da, stemmer det. Hvis vi skal ha en som løper mye, da er det Jørgen Røyse her, han må løpe. Ja. Nei, for det er det jeg synes er... Altså, du har jo gjort, med mine øyne da, veldig mange forskjellige typer roller, har du ikke det? Ja, jeg synes jo det av en eller annen grunn er veldig gøy da, å se forskjellig ut og snakke forskjellig og bare noen som er festlige og noen som er veldig mørke. Av en eller annen grunn så er det et sånt ideal jeg har da. Så, og da får jeg jo lov til å prøve meg på mange ting siden jeg har på en måte åpnet opp for det da. Ja, fordi du virkelig har liksom vært all over the place. Ja. men altså jeg snakket jo med Halvor Holmen her for litt siden, og da prøvde jeg å adressere en ting som jeg aldri får noe svar på, så jeg tenkte jeg skulle stille det. Ja, det blir bra. Hva er det å ha skuespillertalent? Veldig bra. Ja. Altså, det kan jo være så enkelt som at det er å klare å formidle noe til publikum, da. Mhm. Og om det er direkte til publikum som en sånn forteller rundt leirbålet der, eller om det er noen som har sånn kontakt med følelseslivet sitt, og kontakt med medspillere, at det er bare helt sånn fascinerende å se på. Det kan være det. Mm. Eller om det er bare noen som har en interessant personlighet, liksom. Mm. At man, eller en måte å formulere seg på som er liksom fin å se på ja er det det svaret du var vidt etter? Nei, nå surret hodet mitt rundt jeg så en sånn video av deg i går hvor du spiller ukulele for det gjør du jo og så har du noen sånne veldig små, kjappe Jeg husker ikke hvilken sang det var, så jeg kan ikke fortelle deg akkurat hvilken jeg så, men du spilte ukulele, og du var veldig morsom. Det var en humoristisk opplegg. Og så var det noe med måten du... Altså, det var sånne små ting du gjorde som bare er veldig morsomme. Som jeg driver og lurer på, altså, er det noe... Det er en kommunikasjon som du da klarer å lage ut av nesten ingenting med publikum, og med en timing, som gjør at de på en måte... skjønner et eller annet, og altså, hvordan skal jeg forklare det her da? Jo, det jeg egentlig prøver å komme frem til er, altså jeg opplever veldig ofte at skuespillere har et sånt slags kommentar til ting, eller noe, eller et skrått blikk på noe, eller at de ser noe mer ut av en situasjon, enn bare sånn svart-hvitt, at det er noe greier vi driver med ofte, som gjør at, som appellerer til, altså som andre mennesker også klarer å latche seg på, for de skjønner hva du mener, fordi du klarte å gjøre det til noe annet. Ja. Jeg vet ikke. Jo. Det er noe der, fordi det er, man er nødt til å farge det med seg. Mm.
For det jo på en måte, det jo ikke, det jo ofte så det sånn at hvis man, de setter opp en klassiker på et teaterscene da, så det jo gjerne den og den skuespilleren man vil se, gjøre den teksten. Fordi man vet at den skuespilleren, han har, eller hun har en twist på det, liksom har sitt, har en, gjør noen greier som treffer. Ja. Det jo det. Ja. Så det samme som du sier. Ja. Ja, fordi jeg opplever vel, altså, at mange skuespillere, jeg liker veldig godt skuespillere, ja. Derfor jeg driver med den podcasten, fordi jeg opplever at det er en gjeng med folk som er opptatt av hva faen var det som skjedde i rommet her nå egentlig? Og hvorfor var han sånn, altså når jeg kom inn der så, så gjorde han det, og det er sånn hersketeknikk i det. Og herregud, nå satt han meg på plass sånn, og så analyserer man det, og så skjedde det, og så var hun, plutselig så gikk hun, og så skjønner jeg ingenting. Hvorfor gikk hun egentlig? Jeg tror kanskje hun kranglet med han, og der skjedde det noe på bussen. Og, alt det der, alt det som ikke blir sagt, som jeg husker at jeg følte meg sånn, veldig ensom når jeg var sånn ung, fordi jeg følte at jeg ikke leste så mye i det rommet her, som jeg ikke skjønte hvorfor ikke. Jeg trodde alle så det samme som meg. Ser ikke alle hvordan dette her er, hva som egentlig skjer her? Ja. Nei, dere gjør ikke det, nei. Nei. Og dere er ikke så opptatt av det heller. Og det er jo dritgøy. Det er jo dritmye morsomt som skjer her nå. Nettopp. For nå var hun så rar, for hun sa det. Ja. Og så tror jeg, så møter jeg, altså jeg opplever at mange skuespillere driver på med dette, liksom. Ja. Ja, som er sånn fintuna på det sosiale spillet eller et eller annet. Ja, det er noe der. Som gjør at når vi skal gjøre roller, så har vi noe der som vi klarer å dytte inn i noe. Riktig. Vi gjør noe mer ut av det. Riktig, ja. Jeg vet ikke. Jo. At det er en sånn, det sosiale spillet tyter litt ut i undertekster og sånn, ja. Ja. Og så vet man jo at, når jeg tenker den tanken og sier den replikken på den måten, så fargelegger jeg den, sånn at alle hører hva jeg tenker. Nettopp. For nå sa jeg den med denne tanken. Ja. Og da blir den sånn. Og hvis jeg har en annen tanke, så blir den annerledes. Ja. Og jeg klarer faktisk å male den replikken, sånn at den har fem forskjellige undertekster med forskjellige tanker. Altså, at man får til det da. Ja. Kanskje, jeg vet ikke. Nå prøver jeg bare, nå drodler jeg bare rundt hva vi driver med. Det må jo være noe sånt. Noe sånt, ja. At det er de... Ja, for hvis man sier en tekst helt tørr, det kan jo være noe det også. Mm. Men det er jo veldig underholdende og veldig sånn fascinerende med psykologien som man kjenner seg igjen i. Mm. Ja. Nei, jeg vet ikke. Jeg bare drodler rundt det. Ja. For jeg opplever at det er... Jeg synes det er gøy å snakke med skuespillere, for det er noe shit vi interesserer oss for. Ja. Men jeg bare tenker på liksom, for det er et veldig morsomt spørsmål, hva er skuespilletalent? Så tenker jeg på liksom hva som var på Nationaltheatret liksom for 100 år siden, da var stum og dør, og liksom deklarert og sånn. Og det er jo noe annet, eller det er jo et talent som handler om formidling da, som handler om, men det er jo det samme, bare det er på en måte det er vanskelig å si, det er det er kontakt med seg selv og teksten og publikum og, og et stort ønske om å se på meg kanskje bare det. Se på meg nå, se på meg. Det som har det sterkeste, det er mest interessant. De som er mest opptatt av... Seg selv, ja. Kanskje det. Ja, for det er jo en sånn underlig blanding mellom at man er ganske selvopptatt. Vi er jo en gjeng, men jeg må jo si at vi er ganske selvopptatte folk. Ja. For det skal liksom, vi skal jo føde alle disse tingene utifra vår egen, altså den vi er og alt det der, så vi må jo, altså vi er nesten tvunget til å være opptatt av det. Ja. Og analysere og finne ut av hvorfor gjør jeg sånn og sånn og sånn, for jeg skal jo inn i den rollen, og da må jeg vite hvem jeg er for å få, altså vi er jo, vi må liksom gjøre det. Og samtidig så opplever jeg jo, nei jeg vet ikke, er vi så opptatt av andre mennesker da? Altså jeg tenker jo at vi er det, men jeg vet ikke egentlig om vi er det. Kanskje vi bare er selvopptatte jævler hele gjengen. At det der som man kaller kontakt er egentlig bare noe som bare handler om meg. Forferdelig.
Fortell historier, det så veldig viktig å fortelle historier. Det sånn, nei, nei, se på meg nå, se på meg nå, se på meg nå. Jeg vet ikke. Da må man kanskje bare løfte blikk og tenke at man bare mellomleddet mellom forfatteren og publikum. Mm. Det ikke meg, det bare, jeg bare formidler det. Mm. Da blir man ikke så viktig. Men ja. Nei, for jeg merker at jeg har sånn det sikkert derfor jeg synes det gøy å undervise og være bak og sånn, fordi jeg synes det så deilig å ikke måtte forholde meg til meg selv. Jeg hadde en sånn lang periode nå, hvor jeg liksom fordi når jeg foran kamera, så må jeg på en eller annen måte være bevisst på hvordan jeg ser ut, og hvem jeg og hvordan jeg går kledd og hva jeg driver med. Men når jeg bak, eller sitter og ser på andre og skal komme med tilbakemelding på det de gjør, så jeg ingen. Jeg finnes ikke. Tankene mine finnes, men jeg finnes ikke. Og det så innmari deilig å ikke være et fysisk... Altså, det fysiske ved meg ikke er noe, liksom. Riktig. Ikke er viktig. Ja. Og det hodet mitt som skal frem her. Ja. Og jeg blir veldig, veldig lykkelig når jeg får komplimenter for det som finnes inni hodet mitt. Ja. Det er det beste jeg vet, liksom. Ja, det skjønner jeg. Det mye, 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 mye viktigere for meg. Ja. Blitt da enn den der, jeg har ikke så veldig se på meg lenger, tror jeg. Nei. Det var sånn, under pandemien så spilte vi teater for tom sal, og det var faktisk litt deilig å slippe en liten, altså få en pause fra publikum da. Var det det? Ja. Det var det? Ja. Oi, hvordan var det å spille uten at det satt? Nei, det var jo helt merkelig selvfølgelig, men da det blir jo egentlig, nærmer seg egentlig bare lek da, men da var vi bare sammen og jassa på scenen, og det svingte om man kunne slappe av i stedet for å få de med seg, dette det er diksjonen nå, synes de er morsom, synes det er tragisk, i stedet for bare slappe det der blikket på seg selv. Da. Ja. Men da er det jo ikke teater, da er det noe annet. Ja, da er det vel noe, jeg og kollegaene mine har det gøy her oppe, eller oss imellom. Ja, ikke sant, da mister jo litt mening. Som når vi drar tekst før vi skal filme på en måte. Nettopp, det er da det er best, ikke sant? Ja, det er ofte da det er best, faktisk, ja. Ja, for da bare jasser vi jo bare... Ja, og så skriver vi kamera. Ja, så tror vi at vi må fylle det med noe mer. Nettopp. Og det må vi jo egentlig ikke, vet du. Nei, det er akkurat det. Nei. Det prøver jeg å liksom, jobbe med nå, for jeg har bare... Det er veldig vanskelig, bare slappe av. Hvor lite må man holde den oppe? Hvor avspent, eller prøve å være avspent da. Ja. Men samtidig ha dramatisk retning. Ja. Hvordan holder du koken, holdt jeg på å si? Altså, hvordan klarer du å motivere deg selv til å fortsette og fortsette og fortsette? Spille når du spiller kveld etter kveld, eller når du... Altså, er det alltid gøy, eller er det et periode hvor du tenker, å, fy, til helsikkes, hva er det jeg driver med? Nei, det er smertefullt innimellom, men det er en slags sånn lojalitet til jobben innimellom, som bare... Ja, ok, 30 forestillinger igjen. Så kroppen stritter imot, liksom, men så kommer man ut på brettet også... Og så, da er det jo, herregud, da er man jo i en sånn Zenit-følelse. Wow. Om, man lever og, Ja, for jeg opplever også den der, det å komme, ha spist middag, og så komme seg ned. Ja. Den turen der er tung, ass. Ja. Men det er også det samme, og det at kostymer kan være kjedelig, og sminke er kjedelig. Ja. Men så er det ikke kjedelig å være på scenen. Nei, det er også. Samme greie. Jeg har noen sånne opplevelser med sånne vonde forestillinger som er ubehagelig å spille. Mm. Og kroppen bare er helt anspent, vil ikke. Og så bare må jeg tvinge den i gang, liksom, og så... Og så kommer jo adrenalin, og så kommer alle, så er det jo, så er det kult. Ja. Har du kjent på nerver og sånn? Ja da, jeg innimellom, eller er du? Så nervevrak, jeg. Men, det kan være veldig fælt, særlig hvis det tar lang tid ut i stykket før det slipper. Ja. Og man blir sånn, hvor har jeg hendene nå, akkurat nå, Men, nei, det er helt grusomt det, men som regel er det ikke sånn. Som regel er det bra. Når du filmer og sånn, er du... Da har jeg det som regel bra, men hvis det slår inn på film, så er det... Så er man så hjelpesløs. Da... Står jo hele crewen der da, bare liksom 2 meter fra i sånn ring rundt deg der da. Herregud. Ja, jeg opplevde det der, ja, for da...
Man blir så stiv og rar. Ja. Så har man jo, finner man teknikker på å liksom skjule det og... Ja, det, man jobber jo for å skjule det. Ja, mm. Men det blir ikke så veldig bra. Nei. Jeg hørte en historie om en kollega som sto helt fast på filmset. Mm. Hadde en lang monolog. Oi. Og så glemte teksten helt, ja. Og det er helt forferdelig, ikke sant? For klokka går, og pengene løper, og så sa regissøren veldig klokt, det kan jeg ha hørt historien før, kanskje en kjent historie, at det bare har, det er veldig morsomt, de filmer jeg bare bakfra, for det er veldig morsomt det bildet med rumpa din der, som bare har du teksten for deg, for da ser vi ikke teksten. Ja. Kun hele utenatten en gang. Ja. Så ikke på det manuset. Nei. Men bare slapp av liksom, det er ikke så farlig. Mm. Ja. Så det er... Ja, det var godt. Jeg har opplevd noe av det samme med sånn nerda helt over sånne emosjonelle scener. Ja. Jeg bare, å fy faen, jeg gruer meg svært den scenen. Jeg står i manuset, jeg skal gråte, jeg vet ikke om jeg får det til. Og sånn, for jeg har jo vært, altså, hva skjer hvis jeg ikke får det til? Og da hadde jeg også en regissør som var sånn, jeg er ikke sikkert du gråter. Nei. Jeg vet ikke, får se hva som skjer. Ja. Grått som faen. Jeg gråt og gråt og gråt. Ja, selvfølgelig. Så det er noe med å slippe det der presset. Ja, det er akkurat det. Og de kloke regissørene, de klarer å komme seg rundt det. Ja, de klokeste regissørene, eller de beste, de er egentlig veldig gode på å skape trygge rom. Mm. Og så ikke så opptatt av det de tror de skal ha. Nei. Men heller... Ja, legge til rette for, ok, hva skjer her? Ja. Ja, er ikke det, ja, jeg er enig. Ja. For da kan de få gull. Nettopp. Ja. Hva skal du, det kan du sikkert ikke si. Det er hemmelig hva du skal nå, sikkert. Det er hemmelig, men jeg skal, det som ikke er hemmelig er at vi skal ha en sesong til med Pernie. Ja, fy søren, det er gøy. Ja, for det nå er det sesong 2 kommer snart på TV, sant? Riktig. Ja. Da er du verdens kjipeste. Ja. Mm. Udugelige mannen der. Ja, det er apropos selvopptatt. Gidder du å forsvare han? Eller klipper du av... Jeg har hatt rolle ved å bare klipper av moralen, og så bare gjør jeg det. Ja. Ja, jeg forsvarer han faktisk. Mm. Man må bare finne logikken på hvorfor man er kjip. Fordi for kjipe folk synes at verden er urettferdig. Ja. Og det er, da jeg må faktisk ha det sånn og sånn og sånn. Ja. Det er sånn som jeg har det på den tv-serien vi har vært sammen på. Ja. Fordi jeg synes jo ikke rollen min er kjip i det hele tatt. Nei, ikke sant? Mens alle rundt bare sånn, å fy faen, jeg er glad ikke hun er kona mi, liksom. Nei, ikke sant? Og jeg står der og bare... Hvorfor synes dere det? Jeg er bare veldig ulykkelig. Jeg synes det er veldig, veldig urettferdig at det skal være sånn. Ja. For jeg synes ikke jeg krangler heller. Nei. Bare si fra hvordan du vil ha det. Ja. Ja. Bare... Ja. Men så jeg vil også prøve å forsvare det, ja. Ja, for det synes jeg hun fortjener. Ja. Ja. Men dere skal... Altså, dere har... ja, dere begynner å filme sesong 3 nå. Er det sånn der? Ja, nettopp. Ja. Mm. Så... Det ble veldig spennende. Jeg hørte et intervju med Henriette Stenstrup, hvor hun var sånn, det gikk jo så kjempebra sesong 1, og da er det jo selvfølgelig superskummelt. Med, jeg vet det. Og hun var liksom, når sesong 2 går på TV da, og når vi da får de kritikkene, så er vi allerede i gang med sesong 3, og hvis det blir dårlige kritikker, så er det ganske vanskelig å være midt i produksjonen av hun. Hun snakket om det da, og jeg bare, ja, det er sant. Ja. Ja, det skjønner jeg, det presset hun føler på, men, ja, nei, men det er helt fantastisk det hun har skrivet. Altså. Det er så, det er så imponerende, det er så gøy. Ja. Veldig. Ja, det er så kult. Ja, men jeg husker jo en god nummer 2 også, men jeg elsket jo det også. Det var veldig gøy. Ja, det var veldig gøy. Og sårt. Og. Ja, det var kjempefint. Ja. Så jeg tenker ikke at hun er ikke noen ny serieskaper, hun har gjort dette før, tenker jeg. Det er helt sant. Men det er ingen som har fått med seg helt det. Nei, det presenteres ikke sånn. Nei, men, de gjør ikke det. Det virker som, å, nå har hun endelig. Ja. Nei, hun har jo vært dritflink før, hun. Nettopp. Ja. Ja. Nei, men det blir jo gøy. Altså, det er i gang nå, ja, nettopp. Mm-hmm. Nettopp. Og så har du vel kanskje litt igjen på den vi har? Ja, den Netflix-serien. Ja, også noen dager. Ja. Det blir gøy. Mm.
Men det er, mest, det er ikke så mye teater nå på deg da, kanskje? Nei, nå har jeg tatt litt permisjon for å filme. Ja. Så det, men det har jeg gjort noen ganger, liksom. Mm. Bare uten å ha noen ting på knaggene, bare for å være tilgjengelig. Ja. Ja. Ja, så det har vært, det har vært bra. Ja. Men lykke til med alt du skal gjøre. Takk. Og så ses vi, håper jeg, på Gardermoen. Ja, det gjør vi. Takk for at jeg fikk komme hit. Det gikk jo bra, det. Jeg håper du... Jeg har kost meg så innmari. Ja, ja. Ja, bra. Jeg også. jeg glemt at dette finnes, på en måte. Ja, bra. Ja, topp. Tusen takk skal du ha. Takk for meg. Escape pod.